Med at denne finaledagen, som egentlig skulle vært i går, men hadde vi valgt å spille videre i går da man kom ned på 23 spillere, så hadde vi holdt på til langt ut på morgenkvisten. Så arrangørene, i samarbeid da med de tre sponsorene, Betsafe, Coolbet og Guts, de valgte i stedet å legge til en ekstra dag, slik at det ikke skulle bli alt for sent eller da tidlig for de som eventuelt hang igjen sent i turneringen. Så derfor så er det jo egentlig du som er programleder i dag, Oskar. Jeg er jo bare gjest, så jeg synes du skal kjøre showet, og så blir det da slik at jeg henger med deg i, ja, fram til første pause, tenker jeg, og så kommer Sverre Krogh Sundbø inn som din ekspert utover kvelden. Ja, da sier vi det sånn. Ja. Rett og slett. Nå er det da 50 sekunder til dag 4 av Main Event begynner opp. Vi har 23 spillere igjen, og akkurat nå, skal vi ta en liten titt på lista her, så er det Lost Vegas som leder turneringen. De er alle sikret 3545,52 euro, og på toppen så er det 42761,12 euro. Det er litt page jump, Stig. Det er det. Jeg liker at du tar med sentene, bare for å irritere Martin Iversen hvis han skulle sitte og se på. Så fortsett, kan du love meg det, Oskar? Fortsett med det utover kvelden, vær så snill. Det skal jeg helt klart få til. Rett og slett for å irritere Martin Iversen. Jeg griper hver mulighet jeg kan få for å irritere han, for å si det sånn. Ja, det er godt. Skal vi da begynne med 60.000, 120.000 i Blinder, 12.000 i Ante. Og minstestekken er jo Timian, som er Thomas Morstad, en gammel traver også han. Vi tittet jo gjennom lista her i forkant, du og jeg, Oskar, og det er et par artige navn som har klart å kjempe seg inn på topp 23, så de får vi ta litt sånn etter hvert som vi kommer til dem. Ja, vi kan rett og slett snakke litt om det når vi ser de er involvert i en pott, kan vi ikke det? Ja, veldig god idé. Apropos, vi kan for eksempel ta Mokk 1-2-3 her, som har åpnet på bord nummer 2. Kommer til å referere til bordene som 1, 2 og 3 i den rekkefølgen, tenker jeg, for å gjøre det enklest mulig. Mokk er jo da Morten Klein, Fixed Limit vinner i 2011 i Riga Live. Også en veldig, veldig kjent spiller i norske pokermiljøet. Og han fikk blant annet tredjeplassen i High Rolleren i går, hvor jeg selv deltok. Og hva skal jeg si, han er seig. Han er vond å få bort fra bordet. Det er vanskelig å plukke chips mot han, og han er ikke interessert i å betale noe ekstra hvis han skjønner at han har dårligst hånd i ditt scenario. Jeg tror du traff spikeren på hodet der. Sei er vel den rette beskrivelsen på Morten Klein. Det gjenspeiler seg jo med tanke på at han nå sitter som topp 23 i Main Event på et felt på over 2600 deltakere totalt. Eller entry skal man kalle det. Det var ikke 2600 individuelle personer som deltok, men totale entries da. Men det ble en liten rekord der også, 1647 unike spillere, og sånn i Dublin-sammenheng så er jo det rekord. Selv om i Main Event NM så er det jo rekorden fra 2016 i Gardermoen som, eller på Gardermoen, som fortsatt står med 2123 spillere. Det er morsomt at det er såpass mange i Norge som ønsker å stille opp på NM Main, altså. Ser at det kommer inn folk som heier her i chatten på forskjellige venner. Det er alltid hyggelig å se. Du, vi har jo også mange tidligere norgesmestre inne på topp 23 her, Oskar. Vi nevnte jo allerede Morten Klein. Og så har vi til og med, jeg håper å si, søsken av flerdobbelte norgesmestre blant de 23 beste i
main event, og alle disse skal vi altså komme tilbake til litt etter hvert som de involverer seg. Men det er altså muligheter for at vi får en tidligere Norgesmester som vinner av main event. Riktig nok ingen main event vinnere, men det skal jo godt gjøres med så mange entries i en turnering med tre startdager. Det er så stort felt. Absolutt, absolutt. Vi har vel enda ingen som har vunnet main event to ganger? Nei. I norsk historie? Mange som... Ja, jeg håper å si... Det er jo noen som har, jeg håper å si, både back-to-back finalebord og vært på finalebord flere ganger. Og Preben Stokkan, han har jo titel, i tillegg til at han da var på finalebord i Dublin. Ja, er det en jeg hadde satt pengene mine på til å kunne vinne min event to ganger? Først så er det nok Preben Stokkan. Dette er main event, Freeport 92. Her er det tre bord igjen, det er 23 av, ja, nå får vi ikke total entries her, står det 1355 som var videre til dag 2. Oi, bord igjen. Oi. Djupstring, som her kunne blitt, nei, det kunne det ikke, det så ganske safe ut, men en stor pott der på bekostning av Maridalen er oppe på 11 millioner nå, mens Maridalen er nede på 5,5. Jeg ser forresten at vi skal gå over til å vise det i chips og ikke i antall big blinds. Jeg tror det er mye mer spennende å se på. Ja, det er nå en gang slik at det er veldig mange spillere som har blitt vant til å spille med big blinds. Jeg har full forståelse for hvorfor. Men samtidig, når man sitter og ser på poker, hvis man, altså det, man får ikke helt det samme perspektivet når man har det i big blinds. Og dessuten jeg har vært i... Her har vi en all-in nå. Timian er først. Nei, det var ST mot Pocket Konge med ja, S på flop. Og vi mister vår første spiller på dag 4 her. Timian ute på en 23. plass dessverre. GG. Veldig uheldig der. Det var jo nevnte Thomas Morstad som jeg var inne på tidligere. Jo, bare litt for å oppsummere dette her med big blinds kontra stackstørrelse. Jeg har jo nevnt det mange ganger at jeg gruer meg til å reise ut og spille live når alle har sittet og spilt med big blinds på skjermen i et par år, holdt jeg på å si. Da det kommer det til å bli et mareritt, altså. Så rett og slett fordi de kommer til å sitte og ikke bare tenke på hvor mange big blinds de har selv, men også hvor mange big blinds motspillere har, og så er de ikke vant til å regne om fra stack til big blinds. Og så kommer de til å bruke en evighet. Så biter merke i det. Det kommer til å sette spor, den der big blind-trenden. Tro meg. Ja, du Stig, jeg merker allerede nå med en gang jeg har gått over til å se stack i stedet for big blind, så at jeg klarer rett og slett ikke å omstille hodet til å se hvor mange big blinds det er sånn direkte. For det er så mye deiligere å bare, når du spiller online, og bare kunne se hvor mange big blinds du har, så slipper du å måtte tenke på det også. Du har nok av ting å tenke på rundt et pokerbord allerede, så det er greit å kunne eliminere en faktor, for å si det sånn. Jeg ser poenget, men allikevel, det er jo noe man kan, jeg håper å si, trene seg på, det å regne big blinds. Så, ja. Og bare skyte inn litt raskt her, vi mistet også Whale Jolly 87 på bord 2 nettopp, direkte på 22. plass. Karl-Ivan Foss som er ute. Da kan du fortsette, Stig. Ja, nei, jeg skulle si det blir jo ikke noe nytt pay-jump før vi kommer ned på 16 spillere, så vi har litt grann tid der, og der er vi også inne på det, litt grann noe som dere kommer til å snakke om utover kvelden, dette med ICM i forhold til premiestigen og sprangene der. Nå er det riktig nok relativt små sprang hele veien, sammenlignet med hva det tradisjonelt er. Og det er det jo en grunn til, og det var at det har aldri blitt kjørt en lignende turnering som dette her på iPoker. Jeg tror de fleste arrangørene iberegnet er enige om at det kunne vært en litt brattere premiestruktur. Men samtidig så er det jo en mer sosial premiestruktur, og jeg nevnte dette på sending i går, men Frode Fagli synes jeg sa noe veldig bra. Det er akkurat som at finalebordet, eller når man kommer opp på toppen der, akkurat som at det er ferdig forhandlet. At de har på en måte gjort en deal. Og så
Og det er det sikkert noen som selvfølgelig er misfornøyde med, men så er det også garantert noen som er veldig fornøyde med at det er sånn. Så, og uansett, det kommer jo til å bli 42.700 euro til vinneren, og det er pent det, altså for 4 dager jobb. Ja, jeg tror ikke hvis du skulle ta ned main event at du er irritert over at du kunne tatt ned mer penger. Skal jeg være ærlig? Jeg tror du er fornøyd med titel og med den voldsomme summen. Ja. Litt høy lyd på Oscar og litt lav lyd på Stig. Det kan vi se om vi får fikset litt. Ja, i dag er det Oscar som kjører teknikken, så jeg har, håper å si, 2 ledige hender jeg i dag. Skal vi se her om vi får skrudd opp litt da. Så hvis du snakker her nå, Stig. Ja, da, jeg kan gi meg selv litt mer også hvis du ønsker det, men sånn det er omtrent, tenker jeg, så går det seg sikkert til. Ble det bedre nå? Ble lyden mer balansert? Da er det motsatt, sier Ryan. Okay. Da gjør jeg sånn, ja, og så ser vi, holder vi oss der, og så ser vi hva som skjer. Ja, da. Nå er det motsatt, men synes det var greit i stedet. Ja, det er samme. Jeg skal bare være her en snau time likevel, så det spiller ingen rolle. Nå er det bra nok. Det er godt å høre. Ja. Vi har, som sagt, allerede mistet 2 spillere. Vi kan snakke litt om det med payjumps her. For det er ikke så mye, hva skal jeg si, at disse ICM-implikasjonene spiller ikke så mye inn når det er så, det er ikke sånne ordentlige hopp. Det er cirka hver tredje til fjerde spiller som ryker, så er det et lite hopp, og det er vel nok ikke det spillerne tenker på i utgangspunktet her nå. De tenker på å klare å plukke opp mest mulig chips til et eventuelt finalebord, hvor det er snakk om ordentlige hopp mellom hver spiller som ryker. Vi skal få med oss Lille Lars her, som har gått all in i small blind mot big blinden, og får kast. Synes det er bra nå. Godt å høre. Ja, Stig, du hadde jo ikke muligheten til å være med hele kvelden, så jeg har tatt meg av det tekniske i dag. Så si gjerne ifra hvis dere skulle legge merke til noe som er feil, så skal jeg prøve å fikse opp i det, men jeg tror alt skal være tipptopp. Dette kommer til å gå så fint. Oscar, for øvrig, Lille Lars, det var jo en av de tidligere norgesmesterne som, han er jo fortsatt det, som vi har igjen i turneringen, vant Turboen i 2018 i Dublin. Så Lars Haraldsen er Lille Lars. Vi ser her at det er flere som har brukt stacken sin flittig her. Det er flere som har gått all in etter åpning, og det er litt sånn det blir når blindene er såpass høye. Det er mange stacker som på en måte ikke har så mye annet rom enn å gå all in, spesielt hvis det åpnes og de først har en hånd. Så det blir spennende å følge her nå, for vi kan fort miste en del spillere den første timen. Stolben er jo, på bord 1 er jo den spilleren som har minst skjetonger med 741.000. Der haster det litt grann. Og det er jo et av de bordene som har mistet en spiller også, så han har litt grann dårligere tid når det kommer til å få det på. Har vært gjennomblind en gang. Stolben, som er Øystein Brenden, og er da ned drøyt 500.000 fra han startet dagen. Så fort mister man skjetonger, altså. Koster 352.000 å spille en runde. Det er jo da sånn turneringsboker her, at det blir bare dyrere og dyrere, og det gjelder å holde hodet over vann og plukke opp chips underveis for å få til dette. Så litt som du snakket om her, Stig, det begynner å bli litt for dyrt for Stolben her, og vi kommer nok til å se han. Apropos, snakk om sola! Gjør det da før han selv skal inn i storeblind. Oi, her er Marit. Han isolerer. Går da nesten det dobbelte. Oi, oi, oi. Konge 10 mot S. Konge er dominert av Stolben. Begge treffer. Kan treffe en knekt eller en tier, men det kommer ikke, og dermed er Stolben ute på 21. Skal også ta en titt på bord 3 her, hvor skipperen har gått all in etter åpning fra Nesquik.
Og må jo da si good game til Storben. Det var lite som kunne gjøres i den situasjonen der når det først plukker opp konge 10. Bord 3, Oi! Oskar, så er, ja, her har vi fått det på. Skipperen har gått all in. Louis synte. Pocket 8 mot S-dam. Det her er en flip. 8-paret står hele veien. Det betyr at vi mister Louis som hadde mindre. Og det er Sondre Løre som røk ut på 19. plass. Også han får da med seg 3545 euro for innsatsen. Så det blir fint påskeegg på lørdag. La oss si det sånn. Freakport i chatten her og spør hvor mange bord er i sving. Nå er det 3 bord. Oi, vi skal ha, vi har en all in og et syn her også. Oi, vi rikket noe knekt nå. Nei, der bytta de nesten out, som man kan kalle det. Nei, og fikk fler. Ja, knekte var for så vidt foran, men ønsker ikke å se en knekt på river der. Nei. Ettersom det vil gi awful en street. Street, straight. Skal kanskje ikke ta opp den debatten. Det var vel kanskje to. Nei, vi skal la den, den har vi lagt død. Jeg nekter å gi meg. Så lykke til med det. Jeg har mikrofon ofte. Ja, som sagt, vi har 3 bord gående. Det er 19 spillere igjen i Main Event Online 2021. 2021, ja, det hørtes litt rart ut å si. Vi spiller 8. Veis, det vil si at det må spilles ned til 16 spillere for at det skal bli 2 bord igjen. Men med den farta her så skal vel ikke det ta så alt for lang tid? Nei, det har gått voldsomt unna de første 15 minuttene, det skal sies. Absolutt. Det blir gitt en veldig stegen ifølge alle serpingene. Ja, det er også et godt alternativ. Vi ser... Vi ser også at det ikke er noe payjump før topp 16, så når det da går ned på 2 bord, så er spillerne sikret 3814,12 euro i stedet for 3545,52. Håper jeg Martin Iversen drev seg litt i håret. Ja, så det er et bittelite sprang på 273 euro der. Oi, vi har en all-in her fra Card Golden 359. Og Janiv isolerer. Og Storeblind her da. Oi. For hele stacken i Storeblind, som bruker litt grann tid på å tenke seg om. Ja. Og syne med S10. Oh. Pocket konge på Janiv er fortsatt best. Det er 4 par hos Card Golden som får strit. Så han kommer til å vinne hovedpotten, og så tar Janiv sidepotten. Og da er Golden opp på 8,9 millioner. Janiv som, ja, han taper vel ikke så mye der, gjør han det? Nei, jeg tror han er veldig fornøyd med at han får et syn fra Big Blind der. Hvis ikke, så har han tapt voldsomt mye mer. Ja, han taper jo litt, han gjør det. Det gjør han. Startet jo dagen med 7,3 millioner, Jan-Erik Iversen. Ja, vi mister jo da enda en spiller, og det er 18 spillere igjen. For øvrig, Carl Golden da, er jo Yngve Hellasten, som er ikke bare en gang, men 2 ganger Norgesmester. Så han er jo på papiret en av de aller sterkeste spillerne som er igjen i turneringen, sammen med Tor Arne Fenes, som er Bermen. Han er jo 4 dobbelt Norgesmester, så... Dette er jo da 2 av de som, jeg håper å si, vi var inne på, Oskar, som har tidligere titler i det Kong Havre er all in. Gud. Djupstring tror ikke på historien til Kong Havre der, og putter han all in på turn. Det er forståelig med tanke på at begge to hadde overpar til bordet. Men det var aces mot niere, fikk til et S på river og får full dobling der. Å, herregud. Det her er mer action enn, hva skal jeg si, jeg håper på å si at jeg er komfortabel med. Det er jo nesten all in uansett et sted her. I det lille Lars har gått all in. Lille Lars er all in. Lars Haraldsen fått det på ute i game. 1,3, nesten 1,4 millioner og får rundkast. Her
Også på bord 2 så har det vært en åpning av 3-bet. Det er Janiv som har 3-bettet her. Spilleren han faktisk nettopp doblet opp. Og får et 4-bet tilbake der. Fin sizing fra Carl Golden, Ingvild Lasten, og så syner Janiv. Må også, vi var veldig opptatt i, på det bordet her, på bord 3 så har Lille Lars ryket. Så lenge jeg fikk ikke med meg hva som skjedde der. Nei. Dessverre. Lars Haraldsen ute, en Norgesmester mindre i feltet. C-bet fra Carl Golden på floppen 10-6-9. Janiv som tenker. Og går all in. Ikke noen blikksyn. Og der kommer synet, der damen mot knekter, og Janiv trenger en knekt, og det kom aldri, og dermed mister vi Jan-Erik Iversen. Good game, Janiv. Og vi går ned til da to bord. 16 spillere igjen, de har fått seg et hopp. Og herregud, som får en start her. Det har vært action fra første sekund. Det er nå som sagt sikret 3814,12 euro. Men for noen setups da, Stig. Her møter vi høyt par mot høyt par gang på gang. S-konge mot aces. Fidere som treffer street mot kings. Det er ikke måte på. Nei, det har vært mye action. Jeg ser Lucky var inne og kommenterte den hånda med altså da hvor S10 synte fra storeblind. Og altså det, nå er jo bordene brutta, men allikevel, det var jo en short stack som gikk all in, og så isolerte jo, det var vel Jan-Erik Iversen det, som nettopp rukket ut, som isolerte, og så synte da storeblind, men her var det snakk om at det var knappen, det var, nei, det var cut-off, det var knappen Iversen sa på, var det ikke det? Og så var det kast fra lilleblind og storeblind som synte med S10. Ja. Og der er det dynamikken. Og S10 der, i den spotten, kan til og med være i veldig god shape. Der tror jeg mange spillere vil isolere med dårligere S enn S10. Samtidig som at mot et underpar, så flipper man. Det er mange hender, altså, men han kan la være også. Så jeg skjønner hva du mener, Lucky. Det er ikke gitt at, det er litt poenget, at det er ikke gitt at Janiv har en bedre hånd der når han velger å isolere. Men han kan fort våkne opp med det også. Ja. Så det er en kalkulert risiko han tar der da, og velger å gå med S10. Møter da dessverre Kings og Firere. Taper for så vidt mot begge hender på River, men sånn er det av og til. Jeg hater ikke spillet. Nei, jeg forstår veldig godt hvorfor. Absolutt, og så kan det hende at det er noe, det kan jo hende i tillegg at det er noen spillhistorikk her hvor spiller har sett at Janiv har isolert med dårligere og valgt å ta avgjørelsen deretter. Ja, det er også noe som man alltid må ta med i betraktning. Da var de 16 da. En av disse kommer til å bli Norgesmester, så ja, Bjarne Kotelett har vært ute og lagt inn et 3-bet her. Kast tilbake til OR. Jeg må også bare ta, jeg må påpeke at jeg synes litt synd på Janiv der, som får det på med Kings først, og så møter, og tap mot 4, og så møter Queens når han selv har Jacks, og bordet er 10 høy. Det er utrolig tungt når du starter dagen med over 7 millioner, som du sa. Ja. Men sånn er poker, kan være brutalt til tider. Det er ingen i de situasjonene der som gjør noe feil, det er bare uheldig for Janiv. Rett og slett ser at Bjarne Kotelett, som er Svein Arnesen, som jeg holdt på å si et aldri så lite comeback, han tar ned den. Ja, Svein Arnesen var jo da spilleren som var heads up mot Ørjan Skomo i main event i 2011. Det har gjort litt research på forhånd her. Stemmer godt det. Han adopterte jo til og med 5-2.
Trønder Aces på det finalebordet, hvor det gikk slag i slag, og Arnesen han klarte jo ikke å la være, han måtte jo kaste seg på han også, med hell. Men har jo vært litt mindre aktiv enn han var i gamle dager da, de siste årene, men godt å se at gamle gutta, de holder fortsatt mål. Ja, han viser helt klart at han har stålkontroll fortsatt. Ellers så ser jeg Maridalen inne i chatten her og skriver «Hva hygge med setup på hånd 2 i dag». Gjør det bare litt mer interessant. Ja, det, hva skal man si? Det har ikke vært bare ett setup hittil. Nei, det har ikke det. Flere kan det fort bli. Det er nesten å forvente. Ja, Jan Magnus har jo vært dypt i main event før han, så han vet jo, eller jeg håper å si, det var et eller annet, han var jo topp 20 i Dublin i 2019 var det vel? Men da gikk det ikke helt veien, nå er han inne på topp 21 i et større felt. Ja. Ikke bare et større felt, et rekordstort felt også. Vi har dessverre ikke noe, på en måte, noe liste som viser stack sizes, men vi viser jo begge bord relativt hyppig her. Akkurat nå så er det Lost Vegas som leder med Card Golden 359 på andre og Fat Lives Matter 5 på tredje. Alle godtgående med over 10 millioner i stacken. Det er for så vidt 4 spillere som har det her. Det er jo veldig sunne stacker sånn sett, og i forhold til blindnivå. Vi har en hånd her som er kommet til turn på bordet igjen. Det er 2 millioner på bordet, og de spiller headset. Jeg har jo nevnt Maridalen da, mot Morten Klein. De to kjenner hverandre godt, det vet jeg. ,6 fra Maridalen på river. Og i samme, vi skal bytte litt frem og tilbake her, men som dere ser så er det en all-in på bord nummer 2 her. Og det er stor pott. Og vi får kast fra Mokk på bord 1, vel å merke. På bord nummer 2 så er godeste Glenn i en, nei, Glenn i tanken her, bruker da timebanken for å finne ut hva han skal gjøre, han eller hun. Jeg må ikke forveksles med Klein, som er Morten, ja. Klein, men Glenn er jo Lars Peder Malones, og det er vel en spiller du kjenner ganske godt, Oskar, er det ikke det? Ja, det, jeg ble litt overrasket når du sa hvem det var. Dette er jo da andreplassen fra turboen på Gardermoen 2017. Så det er den turboen hvor jeg vant. Så det er morsomt å se at han er tilbake dypt i et NM-arrangement, altså. Ja, det ble sølv til Lars Peder den gang. Får vi se om han tar gull nå. Det er klart, headset mot deg er ikke noe drømmesituasjon. Matso, som er all in etter at nevnte Malones åpnet til 320.000. Det er 2,6 fra Matso. Det er Mats Sønes. Kast tilbake til... Nei, det var Chaos Burst, ikke Glenn. Men Chaos Burst har vi for så vidt ikke vært inne på, Oscar. Jeg kan ta dem en gang. Det er Kenneth Owen. Ja. Ser at Maridalen er inne i chatten og sier «Deilig å bløffe Klein». Det er godt da. Det er moro å se at vi har en som spiller som tar seg tid til å... Kommentere litt i kommentarfeltet underveis også, det er alltid litt ekstra humor. Du må huske det at Maridalen, han kan det der med multitask, vet du, og han har jo også jobbet som dealer, han er fantastisk dyktig dealer, i tillegg til å være en, jeg håper å si, nå prøver jeg å finne et superlativ her, altså en knakende god pokerspiller. Jeg kom ikke på noe bedre. Det beskriver egentlig Jan Magnus ganske godt. Han er god.
Og han har sett så mange av de norske pokerspillerne spille før også, så det er nesten litt irriterende. Han har en sånn der egen evne til å pønske ut om du har det, eller om du er på røvertokt. Så han er tøff. Ja, den intuisjonen der, den er viktig å ha i pokersammenheng, og spesielt da hvis du spiller online, og kunne ha den er jo ekstra, ekstra sterkt, med tanke på at du ikke kan plukke opp alle disse live-tellsene. Akkurat i det vi sier det, så vinner Maridalen en sunn pott fra Mokk. Apropos. Jobber godt da med å hente inn det som han tappte i den tidlige setupen. Mm. Startet jo dagen med 11,3 Maridalen, og da er han oppe på 9,8. Ja, egentlig over millionen da, med de 80 000 som han har lagt inn i Rilleblind, men det, de pengene regner vi jo egentlig aldri med. De tilhører ikke deg lenger. Det er litt sånn man skal tenke. Ja. For de nye seerne som ikke fikk med seg det, så var det da en S-konge som kjørte rett inn i Aces. Så Maridalen dobblet da opp en motspiller. Det er en situasjon som man veldig, veldig sjelden kommer seg unna i turneringspoker. S-konge er en veldig, veldig sterk hånd. Det er gjerne en hånd du ønsker å gå med i veldig mange situasjoner. Gjerne også før floppen. Det er slik at det er ikke en hånd som er god i seg selv. Den må treffe, og da er det veldig fint å kunne se alle fem kortene. Blinde godt opp da. Spiller 100.000, 200.000. Så nå trenger man ikke å ha stacken i big blinds. Nå er det enkelt å regne. Hæ? Ja. Endelig kan jeg også regne litt over. Da skulle jeg til å si det. Nå har vi tre stacker. Vi har ingen som er sånn direkte shorte, men vi har tre stacker som ligger på mellom 15 og 20 big blinds i hvert fall. Ja, hvis du har 17.753.088 setonger, hvor mange big blinds har du da, Oskar? Du, Stig, det ble en lang natt. Jeg fikk ikke sove i natt etter streamen i går. Og ikke putt meg på den nå. Det der hadde jeg tatt sånn for et år siden, fordi det... Det er fem big blinds per million. Så 17 ganger 5. Ja, da, du er ikke langt unna 100 bigs i hvert fall. Det vet jeg. Bra svar. Ja, jeg skal ærlig innrømme at jeg er ganske kokt i hodet fortsatt etter i går. Ja, da, 87 ganger BB og lite. Ja, det der var litt flaut. Det skal jeg innrømme. Å, jeg gruer meg sånn til å spille live med deg neste gang, Oskar. Det kommer til å ta så lang tid. Han kommer til å sitte der og klø seg i skjegget og sukke og late som han tenker når han egentlig sitter og regner hvor mange BB og stiger trebetta til der, da. Kommer til å spørre deg så mange ganger hvor mye du har i stacken, og hva blinden er, og det er ikke måte på. Jeg skal bare bruke sånne ekle satsingsstørrelser. Sånn, som er litt grann off. Altså, jeg skal ikke trebette liksom 2,9 ganger. Eller jo, 2,9 ganger skal jeg begynne å trebette. Så liksom 3,3 og sånn. Den er, ja, det er ekkelt. Da vet du liksom best edgen du kan få for meg er akkurat der. Vi skal ta bord nummer to her, hvor vi har kommet til River. De spiller to stykker her med 3,7 millioner i midten. On top loke så er det svimlende 42.761,12 euro. Innkjøpet var jo da 220 euro, så det er en ganske god utbetaling for fire dagers spill. Ja, rundt regnet 430.000 norske kroner. Sverre sjekket kursen på euroen i går, Oskar. Den står i 10,14. Så. Ja, den er litt over 10 siste gang jeg sjekket også. Her har vi en ganske... Ja, det må vi få med oss på bord 1. Vi må samtidig få med oss det som skjer på bord 2 her. Ja, hold da der, husker jeg. Djupstring har gått over der. Det var Limp fra Las Vegas i Lilleblind, og Djupstring mærte på det han hadde, som var 400 000. Det var 20 ganger VB, altså. Får syn der. Den er stor. Velger da å tenke seg nøye om når dette S-et treffer River. Har par i åtte, men bruker timebanken flittig der for å
evaluere situasjonen, kommer fram til at Fertilizer Banner kommer fram til at han har best hånd nok antall ganger der til å syne, og hadde helt rett. Fat Lives Matter, som for øvrig er Jørgen Skjetne. Jeg vet ikke om han er i slekt med Oddvar Skjetne, men... Ja, det hadde faktisk vært interessant å finne ut av. Ja, det kan være, jeg kan sjekke opp det. I dag slipper jeg å ha produsentrollen, Oskar, så i dag har jeg så god tid til å sjekke opp alt mulig. Har så frie tøyler du nå. Hvor mange er igjen, spør Stig RB. Det er 16 spillere igjen, vi spiller to bord. Begge to bordene har full ring. Det er jo da 8 maks som spilles. Shera sier takk for at dere snakker mer poker i dag. Supert om dere fortsetter med det. Vi har faktisk ikke tenkt å snakke noe annet enn poker i dag, så det her er det bare å holde seg på kanalen. Jeg tror ikke Jørgen Øvsti Skjetten er i slekt med Oddvar, for vi har en felles venn, og det er Tobias Veknes. Så han har i hvert fall sørget for at det er kvalitet på de vennene han har, de pokerspillende vennene. De felles vennene. Ja. Det kan jo være at han av naturlige årsaker har valgt å ikke være venn med far sin, hvis det skulle være slik. Oddvar er jo litt eldre, men jeg tror ikke det er slekt. Der er Tollefsen inne i chatten og sier også ikke i slekt med Oddvar. Nei. Vi har en åpning her fra knappen og trebett fra Smallblind. Oi! Ops! Ja, dette blir spennende. Det blir enten blir det ikke spennende i hele tatt, eller så blir det fryktelig spennende, men det kommer ikke kløver på turn. Begge har nett straight i bånd, faktisk. Ja. Det er nesten sånn at når du ser at det kommer to kløver på flop, så forventer du nesten at den tredje skal komme for svetten på turn. Ikke det at jeg unner noen å ryke S-dame mot S-dame så dypt i main, vel å merke. Og så har vi Mardan som sier at det er skuffende ikke får fylt opp timebanken i dag. Kan hende at det er slik at timebank... Jo, hvis du klarer å komme deg til finalebordet, Maridalen, så vil du få fylt på 120 sekunder i timebanken din. For det står i lobbyen her at timebank er 120 sekunder, og på finalebordet så er det 120 sekunder. Ekstra. Trenger da ikke timebank, du, Maridalen? Du som er så kjapp i huet. du som er så flink til å regne pott. Men ikke ta dobbeltsjekk det selv, det kan hende at det er feil, men jeg er ganske sikker på det. Det er 120 sekunder ekstra på finalbordet. Det var litt synd hvis jeg sa det nå, noen er i tanken og ender opp med å kaste en spot hvor de egentlig ikke skal gjøre det. Fordi de tror det er timeback. Jeg skulle til å si det. Innen du sjekker det, så kan det være for sent. Ja. Dobbeltsjekk selv, folkens, når dere kommer på et eventuelt finalbord. Jeg vil ikke stå ansvarlig der. Det har vært... utrolig leit. Jeg må si ja, chipleader inn til dag 4, Ken Robin Hovde, han har imponert, altså har bygd seg opp til snaut 19 millioner. Fat Lives Matters, Jürgen Skjetne var jo andreplass på chipcounten inn til finaledagen, og han også har bygd. Ja, det er jo gjerne sånn på det stadiet her at de rike blir rikere. Thor Arne Penis er all in på bord 2. Oi. Penis pocket damer fått syn av Kyo Spurs som har S7, konge 10-8, 10 poeng av bordet. Og der fikk Thor Arne Penis en dobbel, og det er nok ingen av de andre spillerne som er spesielt fornøyd med. Her ser jeg forresten, folkens, at vi har en liten glitch. Det var nesten så jeg ikke fikk vist det, den runouten der, og det er jo helt sinnssykt. Det skal jeg få fikse med en eneste gang. Ja da, men uansett så her, sånn. Så hadde jeg kontroll på den. Ja, det var bare det at når bord 3 lukket seg, så ble det litt feil i systemet, men nå har vi fikst det. Fenes opp på 36 ganger storeblind nå. Der er det rom på spill. Husker jo Tor Arne Fenes spesielt godt fra finalebordet i main event i Dublin i 2015. Da det var noen spektakulære hender, spesielt en mellom han og ja, nei, unnskyld, sorry, nå ble jeg satt ut totalt her, men spesielt en mellom han og Jonathan da, som jo til slutt stakk av med seieren. Thor Arne Fønnes er vel også en av de få i Norge som har Norgesmestertittel i Open Face Chinese også, vel å merke. Han er,
Han er den eneste, ja, faktisk. Ikke bare de ene, men den eneste. Det er jo en fin titel å ha det også. Ja, det var offisiell øvelse i, eller på Gardermoen det ene året. Riktig nok en turnering uten innkjøp, men arrangøren hadde satt opp den som en titelturnering, så det er, så lenge arrangøren sier at det er titel, så er det fullverdig titel, selv om det ikke var innkjøp. Det er arrangøren som bestemmer, det er det ikke vi andre. Vi skal ta med oss bord 2 her nå, hvor det har vært åpning 3-bet og 4-bet, ser det ut som. Nesquik har puttet på 2,8 millioner. Vi har godeste Fat Lives Matter, som tenker på hva som skal gjøres, og velger å la den hånda gå. Ja, Nesquik da, Oskar, er jo ikke norgesmester, men det er jo 2 NM-titler i familien der. Ja. Ja, da kanskje mot slutten av kvelden så blir det 3. Ja, det er jo da, vi snakket jo litt om det i forkant, det er jo da lillebroren til André Byberg som vant Fixed Limit-øvelsen i dette mesterskapet her for noen dager siden. Ja, skulle til å si det at det er ikke bare 2 titler, men det er en nybakt titel også. Ja. Så det er Christian Byberg som skjuler seg bak nikket Nesquik. Barack Omaha faktisk spør om det er mulig å vise begge bordene. Dessverre ikke med det oppsettet vi har her, er ikke det mulig, men vi skal holde dere oppdatert hver gang det er action som er verdt å merke seg på. Ja da, her går dere ikke glipp av noen interessante hender, altså, for nå er det bare 2 bord, og jeg og Oscar, nå er det jo ikke så lenge jeg skal være med, men Sverre kommer jo inn etter hvert her. Men nå er det veldig enkelt å følge med på begge de 2 bordene, og så fort det skjer noe spennende her, hvis det er noe annet enn race and take it, så er vi på ballen med en eneste gang, så ta det helt med ro, Barack Obama, du skal ikke gå glipp av noe. Ja. Det er bare å stille spørsmål i kommentarfeltet hvis dere skulle lure på noe angående turneringen. Vel å merke, vi er her for å svare, og vi er her for å kommentere. Det er jo slik at vi har jo ikke mulighet til å se kortene til spillerne, med mindre det blir showdown. Og vi er 100% live, så vi skal ikke spekulere i hva noen av spillerne har heller. Det ville vært litt feil overfor de som spiller. Ikke det at vi nødvendigvis hadde hatt rett, men det blir umoralsk, rett og slett, å begynne å spekulere. Bord 2, så er det 3-bet. Ja. Etter at det var oppspill, og det er Nesquik som... Ja, Maridalen tar ned en fin pott på det andre bordet. Nesquik, som altså er broren til André Byberg. Jeg fikk for øvrig melding på privaten fra André nå. Det er storebroren til André Byberg. Riktig, riktig. Vi bare tar den hånda som var på bord 1, at det var konge 10 flop, og runouten var relativt lav. Så at Card Golden velger å by der er nok 100% et value bet. Maridalen sitter jo da med Jack, så har et enkelt syn. Den er nok ingen av spillerne som gjør feil. Det er konge 10, og Card Golden sitter da med S10. Maridalen med Jacks, der er det 2 veldig sterke hender på de etter bordet. Maridalen bygger enda større stack. På bord 2 her har vi fått en 3-bet etter åpning. Det er helt riktig. Gull-layouten dukker opp når det blir finalbord. Ja. For øvrig er Finni her inne og påpeker at Jørgen Schjetten er Norges mester i 8 Game Online, og det stemmer det. Altså, han ble det i 2020, altså i fjor. Men tenkte vi porsjonere litt ut på Norgesmesterne, i og med at det var så mange av dem. Se på bord 2 her da, hvor vi har fått et 3-bet fra Småblind, og vi har fått et 4-bet fra skipperen i Big Blind her. Og får kast. Viser voldsom styrke der, ja. Ja, skipperen som er Felix Vist, det er en av de få spillerne vi enda ikke har vært innom, men når han først markerte det seg, så gjorde han det skikkelig. Så klart ifra at jeg kommer aldri til å kaste, selv om han ikke gikk all in. Ja, finnes ikke en verden der hvor han velger å gå til 7 millioner og ikke få på den siste millionen. Maridalen har gjort hjemmeliksa, vet du.
Oi. Nå skriver chatten at kun... Ja, oi, vi tar den. E6 mot pocket knekter. Trenger ser veldig tynt ut. Får ikke det. Matso er ute. Mats Sønes. Good game. Da 15 spiller igjen av main event. Ser Janiv her er inne og raider. Good game, Janiv. Vi sa det her i stad. Du var virkelig uheldig med setupene i dag. Veldig lite å få gjort med de to situasjonene hvor du involverer deg i, og det er bare leit å se, rett og slett. Men for et run, da. Det... Absolutt, absolutt. Sikkert vondt akkurat nå, men er vel fornøyd når han tenker tilbake på det. Det er vel, vi har snakket litt om det tidligere, Stig. Det å ikke være misfornøyd når du føler du har spilt så godt du kunne gjort i de gitte situasjonene. Det er klart at kortene kommer som de kommer, og er du heldig, så er du heldig. Det kan man ikke komme seg unna, men hvis du mener at du spilte ditt beste spill, så skal du være fornøyd, altså. Klart det er surt, men det er ikke noe å grave seg ned i. På bord 2 her, en ganske så grei pott. Han drøy 2 millioner i midten. Option nå. Litt transfert av Matters checket. Bjarne Kotelett byr... Oi, for en run-out! Herregud. Overkill der for Svein Arnesen, veteranen. Jo, det var det jeg skulle til å si. Maridalen var i chatten, og han har gjort research, for han skriver at kun 2 har bilder på handmob av de som startet i dag. Men hvis det er det, Maridalen, som du legger vekt på når du gjør researchen din, da skal du trå litt varsomt, altså, for det bildet på handmob, det kan du sende inn selv. Så det er vel helt andre ting, det jeg håper å si bekrefter, enn hvor dyktige pokerspillere det er. Det er mer hvor PR-kåte de er. Så har Stig som har bildet på handmob. Kan ta den hånda til Bjarne Kotelett der. Jeg liker veldig den sizingen han velger å putte i bånd. Går nesten pottbud. Innser der at hvis han først får betalt, så kan han få ganske godt betalt i den situasjonen. Velger å by mye, og får da nettopp betalt med 4-9. Ja, han vet å sveise, holdt jeg på å si, og seise den Svein Arnesen. Ser også at Janni var inne i chatten der og sier at det er lite å gjøre når jeg kommer meg til flop med overpar der. Ekstremt fornøyd med eget spill og hvor dypt jeg kom i dag. Så han er orientert på spill og ikke på runout. Det er godt å se. Eller godt å høre. Joks og sendingen selv, skriver Maridalen. Har ikke gjort det selv. Ja. Jeg mener altså, man bryter ikke noen regler. Det er jo sånn handmob fungerer. Ja, må det være lov det? Ja. Her har vi en treveis pott. Det gikk check rundt på flop. Ser ut som det har vært, fulgt ikke helt, men ser ut som det har vært åpning, syn fra chipperen og call fra Glein i big blind her da. Nesquik med 442.000 på turn. Får kast fra begge motspillere. Se for øvrig at Adrian Håberg har vært inne i chatten her og kjørt katten. Jeg vet ikke, Adrian, er det Yngve Sten som er mann som skal kjøre i dag? Eller er det noen andre som du kjenner til? Han er... Jeg lurer også på om det går an å bette noe sted. Ja. Tviler ikke. Ja, skriver, bekrefter det, Adrian. Fort at han er favoritt nå, ja.
Ja, vi startet dagen med voldsomt mye all-ins. Det har roet seg litt nå. Det har jo også litt med å gjøre at det er en god struktur. Og det er klart, når mange ryker etter hverandre, så vil antall big blinds rundt bordet gjennomsnittlig på resten øke. Det virker litt som om gjennomsnittsstacken har på en måte tatt igjen blindnivået, da. Vi har vel bare hatt én økning. Nei, vi har to økninger hittil i dag. Ja da. Nei, vi har ikke det. Har vi det? Vi starta Nei, på nei, vet du. 160. Starta på 860, altså det kommer en Ja, nå, snakk om økning. sola. Nå økte Ja. den. Det er nå 125 000, 250 000 i det vi Se får. her. Check raise fra Kong Havre på turn. Og det er ikke mye om å gjøre at han setter awful all in her, men awful finne kastet. For øvrig, Andreas Danielsen, han har vi ikke vært innom til nå. Men da Nei. Er vel alle nevnt og ingen glemt. Maridalen inne og sier 'ikke kast bort penga deres', da. Maridalen er Jeg liker innstillingen. Chaosburst, som her på bord to var all in og får rundkast. Spilte da på 1,5 millioner, og å få rundkast med så få big blinds er en seier i seg selv, vil jeg våge å påpeke. På bord én så er det limpelandslaget nå, og det var Kong Havre som startet landskampen. Og det her kan bli veldig spennende. Det er vel første gang i dag vi ser at de er femveis til flopp. Det er ikke ofte man ser i det hele tatt, egentlig. Nei, i hvert fall ikke på dette stadiet i en turnering. Dame 8-5, og Kong Havre som limpet, han legger inn en liten speider, han. Helt i Frode Fagerli sin hånd. Byr 250 000. Spør han. Inn i fire spirrere. Card Golden syner. Saturn Ready. Der var det ikke stort, for han kaster. Maridalen syner. Og Morten Klein, da. Han kaster. Fire på turn. På det andre bordet så har vi også en liten pott byggende, men det er her det er størst action, så vi må nesten følge den. Kong Havre som dobler nå. 500 000 inn i 2,2 millioner. Ta en liten titt over på bord to, hvor det går check, check på river, og S-dame er good. Ta ned berm der. Tar ned en pott på 2 millioner. Fenes-maskinen godt i gang. Får et syn der, Kong Havre. Knekt på river. Ja, nå er jeg spent her. Det er jo litt det Og se her, Maridalen går i front. 2 millioner 250 000 får synet. Oi, oi, oi. Og der var det toppen av to par for Kong Havre. Maridalen som satt med S-høy. Ren og skjær bløff fra Maridalen der. Har åpenbart en plan om å bløffe i bånn. Og gjennomfører det. Syner da med S-høy på både flopp og turn og leder river. Ja, det er vanskelig å Det er klart, uansett hvor godt du repper, så er det vanskelig å få av to par, altså. Ja, jeg tror det hadde vært vanskelig å få av toppar også i den situasjonen der. Ja, det er nettopp det. Det er, altså, det er den sizingen til Kong Havre, da. Med minbet på flopp, og så bare en dobling av det på turn, som nok gjør at Maridalen tenker at OK, her har jeg hengt, og da kanskje han setter meg på hvis jeg Altså et eller annet sånt noe. Men det blir nesten en umulig oppgave, altså. Vi fikk en åpning fra Bjarne Kotelett her, men Glein sa nei til det og gikk all in i big blind. Bjarne Kotelett kastet preflop. Vi har et spørsmål her. Etter hvert som folk ryker, vil det alltid være like mange på hvert bord som mulig? Eller kan det være åtte på ett og seks på det andre?
Det er slik at når folk ryker, så blir folk flyttet, ja. Hvis det er to stykker som ryker på et bord, så de sitter seks der, så vil det flyttes over til å være syv på hvert bord. Dette er den mest rettferdige løsningen, og det hadde vært ganske så skjev fordeling hvis, hvis seks stykker måtte spille mot hverandre og åtte på det andre bordet. Takk på Men blinder og stacker. Ja, der har vi en situasjon som kommer til å oppstå som faktisk er veldig urettferdig, og som også er litt grann uheldig i disse online-turneringene. I og med at man spiller 8 maks, så vil man da på finalebordsbobla spille 5 på det ene bordet og 4 på det andre. Live så slår man jo de to bordene sammen når man kommer ned på 9 spillere når man spiller 8 maks. Men det har man ikke muligheten til å gjøre når man spiller online, rett og slett fordi at hele turneringen spilles 8 maks, og da er det ikke noen 9-maks-bord i turneringen i det hele tatt, så det er ikke noen 9-maks-bord som man kan på en måte slå sammen to bord til. Så det er en sånn liten ulempe med online kontra live, at det blir litt urettferdig for de som sitter på det bordet med 4 spillere. Ja, helt klart. Vi skal ta noen siste hånda her nå, før pausen. Ja, vi skal gjøre det. Ja, det er ikke så mye action som skjer, men Carl Golden har åpnet her. Ser også at Adrian spør i chatten, hva er utsiktene for NM Stokke eller Gardermoen i november? Det er vel i oktober det er planlagt? Hvis jeg ikke tar feil? Ja da, det stemmer. Ja, det var ikke meg som bare er veldig ut av det. Nei. Det kommer jo veldig an på. Jeg er evig optimist og tror det blir noe av. Jeg vet ikke med deg, Stig. Jo, jeg tror det. Jeg tror at ting er såpass på stell innen den tid at det skal være mulig å gjennomføre. Og jeg har også klokketro på da arrangør Thomas Udnes og Pokerforbundet, at de har gjort researchen der. Og når de først velger å satse mot det, så tror jeg det er god indikasjon på at det kommer til å være gjennomførbart. Mm. Nå vet, du, jeg, vet ikke jeg om du har pleid å gå til en pausemeny, eller hva du har gjort i pausen, Stig. Det har jeg faktisk ikke tenkt over før nå. Nei, altså det har vært litt avhengig av hvor skravlesjuk Sverre har vært, men jeg pleide å unne meg en liten 5 minutter, sånn i hvert fall med jevne mellomrom. Og nå er det jo slik at jeg også må forlate deg, Oskar, holdt på å si, trekke meg stille og rolig ut, hvis det er lov å si. Jeg har dessverre, eller hadde dessverre andre ting på agendaen for kvelden, før det da ble bestemt at man skulle legge til en ekstra dag i main event. Så jeg hadde dessverre ikke anledning til å holde på lenger i dag. Så sånn er det. Jeg jobber ikke mye, men jeg må jo kline til når jeg først har anledning. Fullt forståelig det. Ja. Så, men tusen takk for at du kunne bli med første timen i hvert fall, Stig. Det var jo... Jo, bare hyggelig. Det var veldig hyggelig å ha deg med. Ja, og supert at du kunne stille opp på kort varsel, Oskar, og ta ansvar for NM-streamen. Så kommer jo Sverre Krogh Sundbø inn som vanlig når han har tid også, utover i kveld. Så ja, takk for i dag og lykke til på jobb. Jo, takk skal du ha, Oskar. Da kjører du videre i pausen, du. Altså, så jeg tenkte liksom jeg kunne hoppe sånn i svingen. Nei, nå har jeg blitt snakket om å trekke av deg ut og hoppe i svingen. Er det på tide at jeg sier takk for meg? Lykke til alle de spillere som er igjen, og lykke til deg og Sverre også, Oskar. Så titter jeg nok innom sendingen i løpet av kvelden sånn, på chatten. Jeg kommer til å følge med dere sånn litt mellom slagene, for jeg også er veldig spent på hvem som blir Norges mester i et rekordstort felt i år. Det skal bli veldig interessant å se utviklingen videre. Den er god. Da bare sier jeg takk for meg. Takk for i dag, Sig. Da får vi inntil videre heller opp denne fine NM-hoodien da. Og det er 20% rabatt med kode NM2021. Det er ikke mulig å trykke på bestill her der, men hvis dere ønsker å finne ut hvordan dere kan få tak i denne genseren, så er nok det mulig å få svar på i chatten. Eller gå på poker.no.
Knut André lurer på hvordan det er å våkne med 133.000 på pokerkontoen i dag. Jeg hadde jo en fin run i NM High Rolleren i går. Kom på en andreplass for da 13.000 euro. Skal jeg være helt ærlig, så var jeg så... jeg avslutta jo streams tidlig i går. Jeg var liksom helt i min egen, i min egen verden. Og jeg var så våken. Jeg lå og tenkte på masse situasjoner, på hvor kult det var, hvor stort det var å ha så mange seere, så mange som heiet. Jeg fikk så mye meldinger etterpå. Så jeg har aldri opplevd det før, men jeg klarte ikke å sovne før 9:30 i dag tidlig. Og det er så sykt. Jeg lå lys våken i senga fra 3:00 på natta til 9:30 på morgenen. Og bare lå og tenkte. Så det var helt, helt vanvittig. Det er også så kult. Jeg har egentlig ikke ord. Men jo, det var bare rett og slett gøy fra start til slutt. Det ble ikke så stor forandring. Det er så mye på konto fra før. Det er min største online cash noen gang. Med god margin. Hva skulle du kjøpe hvis du vant stort igjen? Da har jeg sagt at jeg skal kjøpe meg en slushmaskin, og det skal jeg gjennomføre. Jeg skal kjøpe meg en slushmaskin. Det er tidenes ting å ha i sosiale lag. Bare, ja, jeg har en slushmaskin. Men tilbake til NM her nå. Nok om meg og gårsdagen. Da skal vi få med oss, det er åpning fra UTG. I begge, på begge bord. Et syn her fra Maridalen på bord 1. Vi skal se om det blir action. Det blir ikke action. Det blir race and take it for Fat Lives Mad på bord 2. Og vi ser 7-9 konge flop 2 kløver på bord 1. Card Golden velger å ikke se bette. Maridalen sier greit nok, vi ser en turn. Kløver knekt på turn. Ser pokerhendem her i chatten her, og vi sier vi designet 4 t-skjorte motiv som skulle selges i Dublin. Begrenset opplag på 25 av hver. Bare klikke seg inn der hvis man skulle ønske seg en poker t-skjorte. Synd at jeg ikke får klikket meg inn selv. Men jeg skal jo holde dere oppdatert her. Det har gått check på turn også. Og det kommer et bud fra Card Golden i bond når vi ser spar 4. Lost, er spørsmålet i chatten, hvordan ligger Lost Vegas an? Lost Vegas akkurat nå leder turneringen, har 16.900.000 i stacken sin. Ser han sitte her på bord 1 med en utrolig sunn stack. Apropos Lost Vegas, velger å syne seg inn her etter åpning fra Mook på bord 1. Og Card Golden velger å gå for trebetten. Mook la hånda gå, og Lost Vegas er med på det. Vi ser 9-10 kongeflopp 2 spar. Card Golden legger inn et c-bet på nesten 2,5 millioner. Her har vi en nok så stor pott allerede. Vi får se
hvordan Lost Vegas reagerer på dette. Og han velger å gå over. Å, herregud. Og jeg som sa vi hadde nok så stor pott allerede. Wow. Første premien er 42.761,12 euro. Utrolig mye penger for en turnering som kostet 220 euro fra start. Billig, sier Adrian. Vi skal... Åh, få kast der! Vi har en all-in og et call her. Det var åpning fra Fat Lives Matter. Killspurs går over, trenger en konge. Får ikke det. Dessverre, og vi mister Chaosburs. GG tar da med seg en stødig 15. plass, som er godt nok for 3814,12 euro akkurat nå. Vi er da 14 spillere igjen. 7 på hvert bord. Det vil etter denne hånda her justeres. Vent, det... Der er det justert, ja. Jeg må bare si at jeg synes det blir mer TV-vennlig med antall chips som vises fremfor Big Blinds. Det er jeg helt enig i. Det er mye morsommere å se hvor mye chips de sitter på. For oss som streamer poker, så er det mer for vår egen del at vi slipper å regne over det. Mens når vi ikke er involvert selv her nå, i turneringen, så er det ingen grunn til å ikke vise chips. Uten tvil. Det er morsomt å se hvordan de har klart å bygge seg opp fra en startstack på 50 000 chips til der de er nå, hvor alle sitter på over 2 millioner. Det er mange ganger startstack det. Og vi har Lost Vegas som nettopp vant en helt utrolig stor pott der. Spiller nå på 22 millioner. Klar ledelse i main event. Det er 14 spillere igjen. Andreplassen, Fat Lives Matter, har 16,3 millioner. Så det begynner å dra seg til på størrelse. Fare for å bli kastet ut. Her er maskin til Asker. Ikke jeg som selger. Det er godt at dere tar... Oi. Vi skal få med oss den her på bord 2. Jeg tar ansvar og finner en slørsmaskin til meg. Det setter jeg pris på. Jeg får dessverre ikke trykket på den nå. Vi må følge her. Hvor... Bjarne Kotelett viser muskler og tar ned potten. Vi spiller da blindene. Oi, her har vi en all-in direkte fra small blind. Glein har lyst til å spille for alt. Forkast. På bord 1 så har vi kommet oss til en flop. Det er bordet S5 konge. Det er åpning og call. Card Gold velger å se bette her. Uklart bilde. Det skal ikke være uklart bilde. Da vil jeg kanskje prøve å refreshe siden. Det er i hvert fall ikke uklart bilde for meg her som sitter og ser på. Min egen stream, holdt jeg på å si. Det går også an å bytte videokvalitet. Vi skal ha best mulig kvalitet her. Vi har en all-in og en call her. Konge knekt mot S8. Trenger konge eller knekt for å slå et overfall. Trenger det på river. Får ikke det, Awful får full dobling av Kong Havre her. Spiller da på 6,4 millioner. Djupstring, all in, direkte fra UTG her. 2,4 millioner. Det er jo da akkurat nå godt nok for litt under 10 bigs. Så det er nok deilig å få tatt ned den preflop der uten kamp. På bord 2
ser vi at de har kommet seg til tørn. Det er åpning fra knappen og forsvart fra Big Blind. 3,3 millioner i potten. Vi får se her da, hvordan det blir på River. Det blir bud fra Nesquik. 1.950.000. I potten er det 3,3. Som helt klart har en avgjørelse her. Velger å gå over til Timebank for å pønske ut hva dette kan være. Om hånda personen sitter med holder opp. Det blir kast fra Glein. Men det var nok et kast under tvil med tanke på Timebanken som brukes der. Åpning fra Bjarne Kotlett på bord 2 her. På bord 1 ser vi at det er limpet og checket i blindekrig. Card, Golden, Bjarne Kotlett tar den forresten ned preflop på andre bordet. Leder ut her, halv pott. Ganske så nøyaktig og tar ned den mot Måridalen. Tar en liten oppdatering, så lenge det ikke er stor action på noen av bordene. De er 14 spillere igjen. De er garantert 3814,12 euro. De må spille, eller to stykker til må ryke før de får et penge opp til. Oi, her føler jeg nesten jinxer av å si at det ikke er noe action akkurat nå, for nå er det action. Awful viser et SO-kaster etter Mook sitt jam. Her er det åpning på bord 2 og 3-bet fra skipperen. Jeg har dessverre ingen mokker akkurat nå, for jeg skal få meg Sverre Krog Sundbø etter hvert, men han har en tennismatch han kommenterer, og vi har en all-in etter 3-bettet. Og det blir call, det er en flip, folkens. Trenger S eller dame for å overleve her, Glein, og får dessverre ikke det, og er ute av main event på en 14. plass. GG, det er nok en pott som spiller seg selv. En pott, en situasjon. Ja. Poenget er i hvert fall at der må det nok på. Og vi mister Glein på en 14. plass. Neste som ryker nå får som sagt da 3814 euro, mens de resterende 12 vil da være sikret 4351. Vi ser en ganske så sunn pott her på bord nummer 1. Blir rate drag på Sverre i dag, ja. På som makker. Kong Havre tar ned den med pari 8 og pari knekt. Er vel relativt fornøyd med det. Fikk action der, ja. Det er helt riktig. Det går fort i svingene når vi først begynner å melde at det er lite action. Da kommer den av seg selv. Lost Vegas fortsatt med chip-ledelsen. Vi har Card Golden på bord 1 her, som har åpnet opp fra Hijack. Får syn fra Big Blind. Nesten 1,4 millioner i midten. Begynner å koste å være kar her nå og skulle race. Min race på 500 000. Hvis man skulle ønske å min race, Big Blind er da på 250 000 og Small Blind på 125. Det koster 25 000 å legge på ante. Så dette blir dyrere og dyrere. De kom seg til en tørn, og det var C-bet og syn. Vi ser hjerte 10 på tørn her.
Og Card Golden velger å putte Awful til testen og går direkte all in der. Skal nevnes at Awful bare hadde, eller bare hadde 3,2 mil bak, og potten var allerede på over 2 millioner. Men det blir jam and take it, hvis man kan si det som et begrep. På bord 2 her er det åpning fra cutoff. Big Blind velger å forsvare. Vi ser 2-6 konge på floppen. Samtidig som vi ser et 3-bet på bord 1. Eller dere ser ikke det, jeg ser det. Jeg skal gå over dit hvis det blir mye action. Vi må nesten følge her hvor de har kommet til turn da. Se hjerteres på turn her. Her ble det 3-bet fra Lost Vegas, og Maridalen velger å la hånda si gå etter å ha åpnet. Lost Vegas bygger videre. Nesquik byr 1,4 mil inn i 2,3 på turn her. Samtidig så har Maridalen og tar den ned. Maridalen åpnet nok en gang. Får syn fra Lost Vegas denne gangen. Vi ser 2-4-9, to spar på bordet. Det er nok ikke alt for lenge til blindene øker heller. Da, og det blir bud og call her. I det jeg sier det, impeccable timing, så øker blindene. Vi spiller på 150.000, 300.000 med 30.000 i ante. 20 minutter til vi da spiller 175.000, 350.000. Maridalen byr 1,2, eller 1.250.000, og får syn. Og vi ser en nier til på river. 4,9 mil i midten. Maridalen sitter på 3 mil bak, og får check til seg fra Las Vegas. Tidig på, og velger å sjekke S-konge. På det andre bordet så ble det straight på bordet, og de choppet da potten. Maridalen sjekker tilbake. S-konge hadde jo der nøttfløsjedraget hele veien, men innser at det ikke er så mye vits å bløffe, for S-konge i seg selv har noe verdi ved showdown, og det er akkurat det som skjer. Maridalen tar ned potten ved showdown, ved og vise opp SØY. Nice hand. Det er faktisk litt blurry, du er helt klar. Det er bordet som er blurry, men neppe mye å få gjort med det. Ja, det var merkelig. Jeg håper ikke alle har, eller alle har det problemet, eller at jeg håper selvfølgelig ikke du har det på problemet heller, men det var merkelig. Ok, det kommer over. Deilig kommentering, ved det. Blir en uberspennende finaledag dette. Takk, takk. Det er jo som sagt, jeg har sagt det tidligere, det blir begrenset hva jeg kan kommentere underveis, for hvis det kommenteres live her, og får ikke akkurat sagt mye av hva man kan, eller hva man spekulerer i, hva folk kan ha. Vi får mer fokusere på alt rundt. Ja, godt å se at det ikke er blurry. Vi har en ganske, oi, vi har en, det er med en gang jeg fader ut og skal lese en kommentar, så har vi to store potter her på bord 2. 3,9 millioner på bordet. På bord 1, Lost Vegas har betta 1,4 mil inn i 2,3 og får syn. På bord 2 så har de kommet til river, hvor det er Kløver 8 som treffer river. Her må vi bare følge nøye med. Det går check fra skipperen. For å se hvor det blir action. Å, herregud. Lost Vegas.
Vi må nesten følge med her, for det er på River her. Det er fortsatt på tørn på det andre bordet, hvor Las Vegas... Oi, det har blitt... Las Vegas har blitt 3,2 mil inne, 5,2 på bord 1. Her på bord 2 så byr Fat Lives Matter og tar ned og får all in her på bord 1. Vi rekker akkurat å se det. 8-9 mot konge dame, og Maridalen er ute. Velger å gå med par i 9 der. Las Vegas har tress i dame. Er dønn ærlig på budet på turn. Og slår ut Maridalen på en 13. plass. Good game, Maridalen. Som da får med seg 3814,12 euro. På topp 12 nå som de spiller. Altså, de er 12 igjen. Herregud, jeg blir jo så giret når folk når det blir action. Så er de sikret 4351,32 euro. De skal spilles ned til et finalebord før det er noen flere pengehopp her. Nei, ikke... Jo, et finalebord. Det er topp 8 som havner på finalebord. 9. plass til 12. plass vil få alle lik utbetaling. På bord 2 så har vi en åpning fra knappen og et 3-bet fra småblind. Skipperen er ikke fornøyd med prisen som skal være preflop og velger å poppe det opp. Vi ser om Nesquik her er enig. Det er Nesquik. Vi ser S2-3 i kløver her på flop. 3,4 mil. I midten. Hvor skipperen velger å c-bette 1,2 millioner. Det ble raise and take it for card golden på det andre bordet. Vel å merke, Las Vegas bare fortsetter å bygge og bygge og bygge etter å ha slått ut Maridalen der. Leder hele turneringen med 29 millioner. Det ble et syn på flop her. Vi ser spar 4 på turn. Og skal vi se om vi får action her da. Djupstring som har gått all in fra UTG her. De spiller vel å merke 6 veis, men det er fortsatt ute i G, sånn sett. Skipperen med et bud på 2,1 millioner inn i 5,8 og får et syn her også. Vi ser hjerte 4 på River. Oh, det er 10 millioner. Dette er en pott som kan definere hvem som ligger på andre plass i turneringen her, folkens. La oss ta... Oi. Og skipperen byr 3 millioner. Putte Nesquik til den ultimate testen her. Vi har ingen anelse om hva noen av spillerne har. Men... Åh, Nesquik går over! Åh, herregud! Awful. Vel å merke all in på andre bordet og tar ned på rundkast der. Går det bra, Oskar? Det går bra, vatten går. Jeg bare lever meg veldig, veldig inn i det her. Herregud, Nesquik oppe på 20,7 millioner. Godt nok for en andreplass. Det er bare Las Vegas som ligger over, har 28 millioner her. Vel å merke seg at Las Vegas også her har åpnet... Jo, takk. Det blir litt, dere vet hva dere går til når jeg får muligheten til å kommentere her. Jeg blir engasjert. Jeg synes det her er knallgøy. Ikke dette stolen. Jeg skal prøve å få til det. Vi har en blindekrig her hvor det har blitt limpet inn og checket fra Big Blind. 5-8, 5-8 er bordet. Og en nier på River. S-høy, good. Bern tar ned den blindekrigen der. Ingen av spillerne valgte å putte inn noen chips etter flop var vist. På bordet 1 så har Las Vegas limpet inn. Det samme gjør small blind her, som er godeste mok. Og kong Havre checker i big blind. Vi ser 3-9-9 flop. Det var på gulvet i går. Det håper jeg er for evighet. Ja, det var et morsomt klipp å se i reprise, det.
Ja, men det er godt å høre at jeg kan underholde litt på si samtidig som vi ser pokeren her, da. Det er jo fint at det gir en ekstra liten piff. Vi ser et bud, og Lost Vegas velger å syne hjerte fem på turn. Kong Havre checker. Lost Vegas checker bak. Vi ser spar 80 i bånn. Hvor Kong Havre leder ut 1,8 millioner inn i to, nesten 2,3 her. Får vi se hva Lost Vegas velger å gjøre med dette. På det andre bordet så har vi en direkte jam fra Saturn ready fra small til big. Tar ned den underkant av 20 BB som går all in der. Preflop og Nesquik er ikke interessert i å involvere seg. Fat Lives Matter har åpnet her. Fra posisjonen som vi kaller for hijack. Og det er raise and take it for Fat Lives Matter. Ja, men det er morsomt. Det er litt ekstra gøy når vi ikke ser kortene, og virkelig ikke har noen anelse på hva spillerne kommer til å gjøre, og så plutselig får vi disse store pottene som kan være veldig avgjørende for store summer penger for de involverte. Det er klart det er veldig kult å følge med på. Det er avgjørelser som tas her som kan være med på å bestemme om vi casher for noen titalls tusen, eller her nå er sikra i overkant av 44.000 norske, eller om de klarer å kapre førsteplassen som er på 42.000 euro. Cirka 430.000 norske. Her har vi skipperen som har jammet direkte på blindene. Og vi har enda ikke fått et kast her. Det er jo da opp til Fat Lives Matter her og ønske ut hva motstander kan velge å direkte jamme. Ta avgjørelsen deretter. Men finner ut at det blir et kast. Vi har en limp på bordet igjen, og et race fra Lost Vegas. Det blir et syn fra Kong Havre, og disse to spiller nok en pott mot hverandre. 8, 6, 4. 8 og 4 i spar. Havner på bordet. Samt 900.000 skal bys fra Lost Vegas som et c-bet. Inn i 2,1 på bord. 2 har vi samtidig. En åpning og et trebett. Jeg skal oppdatere dere der, men det blir kast på bord igjen. Da blir det full oppdatering på bord 2 her. Hvor Nesquik velger å la hånda gå. Skipperen putter jo der inn veldig stor andel av stacken sin på dette trebettet. Sier ganske tydelig at her kommer ikke jeg til å kaste hvis du velger å gå over. Og det tror jeg Nesquik innser og skjønner at han eller hun må la hånda gå. Han eller hun, jeg kan jo faktisk, vi har jo navnene på alle som spiller her. Nesquik er jo Christian Byberg, som har en bror med to NM-titler, begge i Fixed Limit. Den nyeste titlen var forrige uke. Det ble jo forrige uke, ja. Forrige tirsdag, Fixed Limit online. Hvor André Byberg tok med hele sulamitten for sin andre tittel. Se, der har klippet fra i går også kommet frem. Ja, det var jo et voldsomt øyeblikk. Må si det. Satellittet meg inn gjennom en 100 euro ticket. Fikk lov til å spille en 2000 euro turnering, som er det dyreste jeg noen gang har spilt.
Og vi kommer i pengene. Det er klart det er følelser som vises, da. Jeg er ikke en fyr som er redd for å vise følelser når jeg synes noe er kult. Si det sånn. Carl Golden har åpnet her fra Cutoff. Og Åfold velger å gå all in. Sier at dette er prisen, kompis. Har du lyst til å være med, så kan du være med. Det er opp til deg. Få syn. Det er pocket 4 mot konge dame. Det er en flip. Må fade konge og dame. Og det blir en... Jeg tenkte litt der. Hva slags outs er det Carl Golden har på turn der? Men det er jo selvfølgelig en høyere spar enn spar 4. Og det er jo surt for Awful å se den når du først treffer turn der. Og har flushen. At det kommer flush på bordet og kontrer din flush da. Men man må huske at det var en... Det som kalles en flip før floppen. Det var 50-50... Ish, hvem som vant. Da kan man egentlig ikke være misfornøyd. Sånn sett med at det choppes opp. Men det er morsomt. Det er litt rollercoaster runout, for å si det sånn. Kan ta en liten oppdatering her. Fortsatt 12 spillere igjen. Akkurat nå så er det Jupstring på bord 1 her, som er den shorteste stacken. Det er også personen rett ved siden av Lost Vegas, som er chip leader akkurat nå med 28 mil. Dette er main veg serken. De er alle sikret den gjeve sum av 4351,32 euro. Og på toppen så er det 42.761,12 euro. Så det er ganske, ganske sterke hopp sånn pengemessig her. Og det tror jeg alle spillere har i bakhodet. Det gjelder på en måte å klare å blokkere det ut og fortsatt ikke bli for tight her da. Bytt bord, sier den lange mann. Det er ikke så mye som skjer på det andre bordet her nå, skal jeg være ærlig. Det ble en andreplass for min del i highrolleren i går. Så er voldsomt fornøyd med det. Absolutt, absolutt. Skal ikke klage. På bord 2 her nå så har vi en åpning fra Fat Lives Matter. Bjarne Kotelett. 3 better til 1,46 mil. 1,46 størrelse startet. 1.460.000 er vel bedre. Dessverre på den layouten vi har her nå, så er det litt kronglete å vise begge bordene samtidig, men jeg skal vise dere med en gang det er action. Her for eksempel Mook som har direkte jammet fra knappen, og får syn S-knekk mot S6, trenger 6 eller running spades, bare en 6 som kan redde Awful. Å, det kommer en 6'er! Å, herregud! Det er ikke gøy å være Morten akkurat nå. Ah, og så skal det komme på river da. Vi må få med oss bord 2, hvor de er på flopp, og Bjarne Kotelett har valgt å c-bette en ganske fin sum inn i potten og tar ned den. Og Morten Klein her nå, som spiller på 680.000. Det er godt nok for litt over 2 big blinds. Det er fortsatt håp, men det må komme snart, holdt jeg på å si, for Morten, eller Mook 1-2-3 her. Og så er det at den kommer på river, da. Det gjør så ekstra mye vondere da, når du ser hvor liten prosentandel motstander har, og at den bare dukker opp der. Det må på bordet kjapt, ja, sier Tom Bola. Det er helt riktig. Vi har en åpning, og vi har en 3-bet fra Awful, som akkurat har fått doblet seg. Velger å bruke disse chipsene med en gang. Ny pro-kommentator. Ja, jeg vet ikke om det, men jeg prøver å gjøre mitt beste. Takk for god ord. Her har Carl Gold gått. Oi, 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 det er Kings mot syvere.
Og begge to har spar, så kan ikke treffe, kan treffe en sekser nå. Og treffe en sjuer! Åh, ikke meningen å le der, Card Golden. Det er bare så sykt at man kunne jo ikke funnet på bedre situasjon, eller driver selv for Awful. Det er jo helt, helt sykt. Har vært voldsomt bak to hender på radet her nå. Og her er det enda en all-in med en gang. Det blir ofte en chop med mindre kommer S, nei, 5 eller 4 på River, og det gjør det ikke, så de chopper den opp. Men Awful her nå, vært to ganger all-in med dårligste hånden, og klart å dra på River, ikke minst begge ganger. Det er vondt for de to andre involverte, men fy søren, så deilig det må være å være Awful akkurat nå. Vi har en all-in on call her, trenger syver eller femmer som immediate outs, kan også treffe 9 eller 10 for å chop, det gjør han ikke. Og vi mister Morten Klein på en 12. plass, får gjort lite med den situasjonen der, var som sagt så short at det måtte på før eller siden, spilte på to big blinds. Ryker på en 12. plass, får med seg 4351 euro. Jeg er på bord 2. Herregud, nå har det vært så mye action at det går helt i sur for meg. Er det en åpning, og vi har et direkte jam fra starten. Saturn Ready 94 her. Den tar han ned. Å, herregud. 7 always coming er et velkjent begrep i internasjonal poker, og den kunne ikke vært mer passende å si nå for Awful. Herregud. Ja, hvis du skal rønne så bra, så hvorfor ikke gjøre det når det er to bord igjen av NM Main Event i et rekordstort felt? Vi har action på begge bord her, hvor det er åpning og call på åpning og trebet. På bord 2, vi får et 4-bet i tillegg. På bord 1 så spiller de på turn hvor Awful har valgt å by. Vi skal fortelle dere hvordan det, eller jeg skal fortelle dere hvordan det går med den. Det blir et call fra Card Golden, og vi ser rutter 7 i bånd. Men vi må nesten få med oss situasjonen her da, hvor det er 3-bettet og 4-bettet. Og Awful velger å sjekke River, men vi kan ikke gjøre noe annet enn å følge med på hva som skjer her da. Han brukte one time and sin twice. Ja, det er nesten litt småfrekt, hvis jeg må få lov til å si det der. Card Golden sjekker tilbake og vinner med pocket knekt på bord 1. Bord 2 her, Queens mot Jacks, wow! Trenger en knekt, og kun en knekt på River her, Nesquik. Hva er det som skjer? Å, herregud! Hva? Bjarne Kotelett får ikke gjort noe annet i den situasjonen der, eller få det på med pocket damer, møter pocket knekt, som vel å merke er en veldig sterk hånd der, og mest sannsynlig skal på der også. Å, herregud! Å, herregud, folkens! Oi, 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 vi har all-in her. Tiere mot firere. Sekser eller fire. Åh! Jeg har ikke ord, jeg. Hva i alle dager? Skulle tro det her var en sånn der høydepunktsvideo fra hva som skjedde på Main Event dag 4, for det her kommer det på rullende bånd, og det er jo utregning på utregning. Det er jo klart det er situasjoner hvor det mest sannsynlige i, altså hvor det ofte kommer på, hvor ingen av spillerne får gjort noe med situasjonen som den er, men i alle dager som vi har fått noen utregninger i dag da. Her kan du faktisk ikke blunke, for da misser du noe. Vi mistet jo da Bjarne Kotelett på en 11. plass, fikk med seg 4351,32 euro. De er 10 spillere igjen, de skal spille til topp 8 før de havner på på finalebord. Så det er to unna finalebord her. Kan ikke være veldig gøy å være Mokke eller Bjarne Kotelett akkurat nå, som begge to ble
dratt ganske så stygt ut. Og det er klart det, så ser at det er mye kommentarer på at det er bingo poker og flaksespill her. Det er klart at dette er jo ikke situasjoner hvor dårligst hånd vinner oftest. Det sier seg selv. Men du har, altså det er jo grunn til at det kalles sannsynlighet, og det er jo selvfølgelig en sannsynlighet for at de dårligste hendene flere ganger på rad vinner. Sannsynligheten er jo åpenbart da mindre, men man må huske at utdragninger skjer. Det kan være situasjoner hvor utdragninger skjer flere ganger på rad. Man kan runne elendig. Det er bare sånn det er, dessverre. Kan ikke gjøre annet enn å prøve å få det på good og håpe på at det står. Vi har en stor pott som spiller seg her mellom Lost Vegas og Carl Golden. Lost Vegas har pocket 4. Har fått seg en straight og får betalt av Carl Golden der. Det er vanskelig å putte Lost Vegas på 4, åpenbart. Men han hadde ikke bare en, han hadde 2. Øker denne chip-ledelsen? Nei, han var faktisk ikke chip-leder. Det var Nesquik etter den sinnssyke hånda som hadde tatt over chip-ledelsen. Men Lost Vegas er nå tilbake på toppen. Det er lite om å gjøre, det skal nevnes. Nesquik spiller på underkant av 3 mil nå etter å ha lagt på... Nei, 3 mil, se. 30 mil etter å ha lagt på Big Blind. Mens Lost Vegas spiller på 33,7. Ja, variansen er voldsomt, voldsomt stig akkurat nå for flere involvert. Men for en deilig, deilig situasjon det må være for overfor akkurat nå. Og Djupstring, som vel å merke ikke kan gjøre noe annet enn å få det på med pocket 4 i den situasjonen, er så maks uheldig og møter et overpar, men klarer å treffe den 4-eren på turn. Carl Golden her, all in. For 2,9 millioner. Får da rundkast. Med dette tempoet er Sverre snart for sent i festen. Ja. Det jobbes godt her nå fra flere hold, holdt jeg på å si. Og vi må, jeg skal si det etterpå, vi har et bud her på flop og et raise fra Nesquik. Det blir et call fra Fat Lives Matter. Vi har en pot på 4,5 millioner og vi ser rutte knekt på turn. Ja, det var akkurat det poenget jeg skulle påpeke, Bananskall, at det er veldig viktig å huske på at i nettpoker så ser man veldig, veldig, veldig mye flere hender i timen. Og det spilles veldig mye flere hender over kort tid. Noe som gjør at det oftere blir utdragning, rett og slett fordi det blir en høyere frekvens av hender. Og det er gjerne det mentalt i psyken til mennesker generelt, at man... husker ofte de spottene man ble dratt ut stygt, og ikke de spottene man selv dro ut ganske stygt. De er mye enklere å glemme enn de hvor man røyker ut av turneringen selv. Vi har en pott på 9,3 millioner, som er en ganske, ganske stor pott her på bord 2, hvor Nesquik har valgt å sjekke til Fat Lives Matter, som er i tanken på hva som skal gjøres her nå. På det andre bordet har Carl Golden 359 gått all in og får kast fra alle. Og det blir et bud her, byr 3,333 millioner inn i 9,3. Stavesen. Det finnes liste over payout. Skulle ønske jeg kunne copy-paste inn her faktisk. Det burde jeg bare hatt som en sånn hurtigtast. Kan kanskje hende at noen andre som har lobbyen oppe kan gjøre det for deg. Men jeg kan ta en liten oppdatering. Grovt i hvert fall. 9. til 12. plass er sikret 4.351 euro.
Åttende 5,1. Altså 5100. Syvende 6000. Åttende 6900. Nei, sjette 6900. Beklager. Femte 9500. Fjerde 15000. Tredje 20000. Andre 31000. Og første 42000. Litt grovt. Ja, ser også at Ylva, altså det er noen ekstra desimaler der, men ja. Ser også at Ylva har linket til utbetaling, vil jeg tro. Tusen takk, Ylva. Lost Vegas her har åpnet fra cutoff. Card Golden er ikke med på det, og sier vi skal all in hvis du... Det blir en flip her! S9 mot 7 trenger SL9. Kun SL9 får ikke det card golden, og vi mister nok en spiller. Lost Vegas kjører videre og tar øker den chip leaden til 36 millioner. Der er Sverre klar. Er du det, Sverre? Det hadde jo vært veldig bra. Vi har hatt mye action her, men det blir godt å få deg med inn i mixen, Sverre. Nå er det FT-boble, det er helt riktig. Det er 8 spillere som kom på FT. 9 spillere igjen. Så det er det vi med andre å si. Her har vi forresten en all-in fra Fat Lives Matter direkte på Saturn Ready. Mens det spilles en voldsomt stor pott. Eller ikke voldsomt. Det spilles en stor pott på bord 1. Bra vi ikke har pulsbelt på unge ved det her, kunne bli stygt. S-knekt, good der for Lost Vegas som tar med seg enda mer chips. Da skal vi få Sverre inn i mixen her. Da skal vi ta og ringe han. Og se om vi får svar. Skal vi se. Hallo, Sverre. God dag, god dag. Du, nå har jeg, det er et under at jeg overlevde denne turen, for jeg gleder meg sånn til å se deg nå, Oskar, at jeg har kjørt på sparkesykkel i 60 km i timen nedover Oslo her i et forrykende tempo, så jeg hadde ett mål, jeg skulle rekke finalebordet. Ja, det har vært utdragningens dag, og herregud, for noen hender vi har hatt her, jeg vet ikke om du har følt med, men det har vært helt voldsomt mye action på kortet her. Dessverre ikke fått sett, men jeg har skjønt nå på siste tida at det går rimelig heftig for seg her, og det er ordentlig moro. Jeg ser at vi har med oss en debutant også, som ligger ganske bra an her. Jeg vet ikke om dere har fått noe tak på Kong Havre, men Andreas Bertoli, han er en spennende fyr som ikke har vært på dette nivået i et NM tidligere, så jeg synes dette er usedvanlig gøy der, men det er jo mange gode spillere igjen, ser jeg. Det er det, og det skal bli så spennende, for nå har vi faktisk, skal vi se, nå har vi fått deg der. De er bare å putte inn Sverre her ordentlig, folkens. Jeg så at jeg havnet på en bra freeze på bildet der. Ja. Jeg synes jeg er ikke klemmende. Men kan ikke jeg få lov, jeg vet det sikkert har vært diskutert tidligere når du var sammen med Stig, men jeg vil bare si gratulerer, vet du, det var ordentlig kult å følge i går. Jeg føler jo at det ble en sånn overload nesten når det herja på det ene bordet til det andre. Jeg synes det var gøy å følge både heads-up og high-roller, men er det sånn? Vi hadde en liten diskusjon her på streamen vår. Er det sånn at du kvala inn for en $100-satellitt? Det er helt riktig. Jeg hadde aldri i verden tenkt å spille en så dyr turnering, med mindre jeg kvalifiserte, men jeg klarte det. Så utrolig gøy! Ja, det var moro fra start til slutt, det der. Veldig, veldig fornøyd med resultatet der. Jeg ser at jeg er vant til at jeg pleier å få luksus på disk ved at vi drar opp et bord, men jeg ser at det har vi ikke akkurat nå, så da må jeg bare finne riktig bord. Jeg bruker jo Mac, så hos meg så er dette et nettleserprosjekt, dessverre.
Ja, det burde vi kanskje ha gjort klart på forhånd, eller... Det går så fint, det ordner vi. Men du vet at det ultimate tegnet på at man har sluttet å spille poker på et relativt decent nivå, at man sitter her med Mac. Ja, det er første kjennetegnet. Det kunne jeg aldri klart å gjøre, skal jeg være ærlig. Jeg sitter her, når jeg spiller poker online, så det to skjermer, og det skal være full kontroll på alt som skjer til enhver tid. Vi skal se her hvor det faktisk begynner å bli en ganske så sunn pott mellom to spillere. 3,2 millioner i midten. Det Nesquik mot godeste Saturn Ready her. Vi ser en konge på river. Og det blir et bud fra Saturn Ready som tar den ned. Grovlaksen snir knallbra og levert ved det. Helt alene i skyttegravene. Og levert med stor entusiasme. Nå kan du få en liten pustepause. Ja, det jo det. Det som blir litt problemet når det blir så mye action, og vi har hatt noen ganske syke utdragninger. Vi har hatt Queens mot Jacks, hvor Jacks treffer Knekt på River. Vi har hatt S-Knekt mot S-6, hvor Sekser treffer River. Vi har hatt Firre mot Tiere, hvor Firre treffer Turn. Det har ikke, og det kom på løpende bånd, og det klart man blir engasjert da. Og det jo det kjempevondt å se for den som best, men i de fleste... Eller om ikke alle av de situasjonene har, så har det vært helt standardspilt fra alle involvert, og det bare surt for den som får det på best og dårligst på river, dessverre. Jeg har et spørsmål, og jeg har mange av dem, men det kommer til å bli mange naive spørsmål utover. Men det mulig å raile bord fra nettleser? Det et veldig godt spørsmål, faktisk. Det vi eventuelt kan gjøre at jeg kan dele min skjerm til deg her, men da må jeg bare justere om kameraet ditt etter det. Ja, men det hadde vært helt supert. Det kan vi gjøre. Så skal du få sett via meg. Der er jeg i mål. Nå kan jeg sette meg tilbake og nyte det. Da beklager jeg at det litt rot her på Sverre. Noen sekunder her. Vi skal prøve å få opp kamera hans så fort som overhovedet mulig. Det holder plenty å se deg, Oskar. Jeg bidrar med entusiasme. Ja, nei, vi må selvfølgelig, når du først med, så må vi jo få se det pene ansiktet ditt også. Hvordan gikk det med deg i main event? Du, det gikk ikke så bra. Vi var videre til dag to, men ganske så tidlig så... Har vi overpar mot Sett, og kommer oss ikke av en ganske standard spot, hvor vi bare må få det på med Queens mot Nire. Rek som 700 på dag 2, eller noe sånt. Ja, ikke sant. Det slo meg, jeg kommer ikke videre fra dag 1, jeg. Ja, den litt ekstra vond når det såpass stort main event, men... Ja, så spesielt imponerende når jeg satt med en dag med 140.000, en dag med 160.000, og fortsatt tar vi oss ikke videre til dag 2. Ja. Det er litt sånn som, jeg hørte en gang i tiden at jeg hadde rekorden på PCA i Bahamas, at jeg den eneste i historien der som har doblet og bøsta på første level. Ja, det... Jeg vet faktisk ikke hva jeg skal svare på det, men det er jo en fin rekord det også. Vel å merke to timers levels, men det skal legges til at dette var den aller siste pokerturnering jeg spilte da jeg satsa seriøst. Dette var vel et tidspunkt hvor jeg hadde bestemt meg for at den vanskelige utenfor så ufattelig fristen ut. Og nå hadde jeg fått lov å leve et ganske morsomt liv og oppleve veldig mye gøy. Resultatet ble at jeg dobla, røyk, alt på level 1, og sklei vanskelig en uke i Bahamas. Det hørtes ut som ikke verdens verste resultat etter å ha ryket i sånn sett, da. Nei, jeg klarte meg godt der. Hvem det som har hatt spesiell glid i dag, Vedde, når du snakker om utdragninger? Vi har godeste Nesquik 11, som sto ut Bjarne Kotelett her. Fikk det jo på med Jacks mot Queens preflop, vel å merke, og traff en knekt på River, har en veldig sunn stack etter det. Vi har Djupstring som dobler seg med firere mot tiere,
Og vi har Awful, som er på toppen av, hva skal jeg si, toppen av næringskjeden av utdragninger, som fikk det på mot Mook 1-2-3, Morten Klein, med S6 mot S-Knecht, fikk en sekser på River. To hender senere, tror jeg, eller om det ikke var hånda senere, så får han det på med syvere mot Kings, mot Card Golden 359, og treffer en syver på River. Det var ikke måte på hvor actionfylt det skulle være på kort tid der. Jeg ser at Knut André spurte om jeg fortsatt hadde rekorden. Jeg tviler på. Altså, hvis du klarer å doble og ryke på level 1 der, så det er en såpass imponerende bedrift, at jeg tror ikke det er så mange som kommer til å overgå den med det første. Oi, sa, nå har vi action. Her har vi virkelig action. Det har vært 3-bettet, det har vært 4-bettet all in, og det er på finalbordsbobla. Skal nevnes at de nå er sikret 4351 euro, og alle på finalbordet vil ha vært sikret 5100. Så det er et penge opp her, men det, jeg tror ikke det er akkurat det som står i bakhodet på folk sånn sett. Det handler vel mest om å bygge størst mulig stack til denne eventuelle titelen da. Nå har ikke jeg sett disse gutta spille så mye, men sånn der, hvis du skulle tatt en snittvariant, denne fasen her, 300 i big, altså hvor setter du rangen din på den 4-bet all-in på en button, opprinnelig button race? Det er et godt spørsmål, fordi nå ser vi jo ikke ting i blinder. Så, jeg er jo, når jeg spiller online, så er jeg veldig vant til å se alt i blinder. Det er vel mer enklere å svare på det spørsmålet der. Men hvis vi har en åpning fra cutoff og en 3-bet fra button, tar vi utgangspunkt at spilleren er en spiller som har... Siste pushet var cirka 30 bigs totalt, men da gikk han vel en 20 bigs over cirka. Ja. Så vi har et 3-bet der, vi har en original åpning, og så har vi et 3-bet på cirka 6-7 bigs, blir det vel? Ja, så har vi et all-in på 30. Jeg tror du har en del pocketpar der som du helt fint kan gjøre det med. Det er klart det er spillhistorikk inn i bildet her. Og du er i den fasen av turneringen nå, altså, hvor du virkelig begynner å snakke cash jumps også. Altså, ja. se på den lista her nå, hvor vi har ganske brutale hopp når man kommer seg inn på det finalebordet. Det er akkurat det. Du skal være ganske sterk for å få det på til en 4-bet. Det er ikke nødvendigvis det at å bli 3-bettet fra knappen når du åpner cutoff trenger å bety voldsom styrke, for det du åpner i cutoff er ofte en stor varians av hender, som ikke nødvendigvis trenger å være voldsomt sterke hender. Så du må ta inn i regnestykket om dette er en spiller som forstår seg på det, at han kan og egentlig skal 3-bette for eksempel S10, S-Knecht, til og med også S9. Og disse variantene av hendene som ofte er good mot cutoff sin åpning. Og ofte vil button få kast... Button sin åpning, faktisk. Ja, button sin åpning. Det var button til small blind, var det det? Ja, button til small. Ja, ok. Ja, men da er det jo... Åja, da er det. Da snakker vi enda mye mer her. Men det er akkurat det. Men altså, du sier det samme som jeg tenker deg ved det, for jeg ville vride akkurat inn på det punktet, at den der pushen der fra button, i hvert fall den fasen vi er i turneringen nå, er... Nå sier ikke jeg at han ikke hadde krutthender, men det er litt den der, hvis du begynner å snakke exploitive, hvis du ikke skulle sett, si at du drar tilbake til sånn gamle Anette Obrøsta plastlapp over kortene variant, så er det akkurat de spottene du leter så ekstremt etter fra button, fordi at du kan pushe nesten en i to, og jeg mener at du har en veldig, veldig god verdi, fordi at forskjellen på 3-bet range og syn range der blir så enorm. De er 9 spillere igjen, og det er finalbordsbobla. Jeg er helt enig, fordi det er mye bedre for smallblind å ha en del 3-bets der. For smallblind må spille den hånda ut av posisjon resten av hånda. Og det er veldig lurt der da å ta over bettingliden hvis du først skal involvere deg etter en buttonåpning. Så det trenger ikke nødvendigvis å være knallstert for at smallblind skal gjøre det. Og det vet også button, og velger da å gå over. Men det som gjør det så interessant her, er ikke bare det, akkurat det, de elementene, men også det som du sier, at de er 9 igjen. Det er finalebordsbobla. Det er
store pengehopp, det er mye press, og er du en stødig spiller her, så kan du kan bygge stack på å tørre å gjøre moves, og ikke la det gå til hodet på deg at du snart på FD i main event. Og akkurat det er et morsomt poeng du tar opp der, for vi er jo litt kommet, det er jo litt sånn der, hvis du tenker old school poker, så kunne du jo gjøre veldig mange av disse movesene i mange turneringer. Nå er det veldig mange som har blitt veldig gode til å syne riktig, men den pressfaktoren du har her, når du tenker, altså nå er vi litt tilbake til den der at du kan komme langt med baller i slike situasjoner, og med slike stacker, fordi begge de to satt ganske decent stacked også. Det har så mye å si det å opprettholde stacken sin også. Når vi snakker om disse pengehoppene, at nå kommer vi på et stadie hvor hver eneste som ryker, betyr at du får 10.000, om ikke mer penger direkte i lomma. Så det å på en måte vente ut de som har mindre enn deg, er veldig, veldig lurt, rett og slett for å bare sikre seg, de ikke ta sånn veldig unødvendige situasjoner. Du vil helst ikke involvere deg mot ditt største stackene som kan velge å legge press på deg, og du vil på en måte ikke, det er det jeg kaller for hodebry-situasjoner, du vil ikke ønske å putte deg i en hodebry-situasjon mot en stack som du vet kan putte deg i det. For da blir... Ja, jeg er helt enig. Jeg ser at Enzo Insini sier at det handler om hvor balansert småblind spiller. Lett å velge for vi i 3-bet range, men at hvis han spiller balansert, så er det ikke verdi å 4-bet pushe light. Jeg er litt uenig. Jeg mener at det er en av de der rare situasjonene hvor det nesten er verdi i 4-bet pushen med close to any two, ja. Fordi at det, og nå snakker jeg ikke om en direkte GTO, men på grunn av spotten. Men så kan jo jeg legge til at jeg spilte startdag med en av disse, den som gikk 3-bet, jeg tror ikke rangen er veldig stram på den 3-bet-rangen der. Det er jeg helt enig i. Du har nok mye 3-bet-kast der til et gem, men du har også mye 3-bet som bare rett og slett vil ta den ned fra småblender. Men det er som en Suensini også sier her, at her kommer alt an på hvordan du har opplevd motstander tidligere i turneringen, og det er så viktig her å vite hvor du har de andre spillerne på bordet. Er det noen som er for tight i sin range, eller når det kommer til 3-bet, er det noen som er for løse? Alt dette kan utnyttes, og det å kunne klare å utnytte motstander på det stadiet her er jo helt voldsomt. Bra. Vi skal se bord 2 her, hvor det er bud og race. Fat Lives Matters tar ned en sunn pot. Jeg var innom din stream i går et litt øyeblikk. Og etter at vi raida over til dere i går, da hørte jeg deg si en ting som jeg bet meg litt merke i. Og det jeg likte egentlig veldig godt å høre det, som du sa at til alle dere som har fulgt headsup og tilsvarende, dette er noe jeg ikke nødvendigvis har gjennomstudert, men at jeg føler mye magefølelse, at jeg spiller ganske exploitive i den settingen. Jeg er av den skolen, Oskar, at jeg mener at resultater må verdsettes høyere enn en linjevalg. Og det at når du kommer i den settingen, når du presterer i et heads-up-NM på samme dag, du tar det veldig bra frem til en heads-up i short-handed, hvor det tilfeldigvis du røyk inn i. Jeg har jo fått høre litt av det kortsnittet til Nico Pico i ettertid, og skjønte at du løp inn i et snitt som var fryktelig vanskelig å forholde seg til. Det visste ikke jeg for noe. jeg synes det var veldig gøy å se deg, og jeg synes du spilte knallgodt, og jeg synes at det er viktig også i disse streamingdager, at når man spiller med åpne kort, og når man eksponerer seg selv på en slik måte, synes jeg det er veldig kult at man aksepterer god poker for det det er. Ja, kanskje man ikke følger ideallinja til enhver tid, men altså, poker er et resultatorientert spill, og det handler om å spille metan minst like mye som det som er oppfattede linjer. Jeg er jo veldig fan av de som jeg respekterer høyt, som er sterke, sterke pokerspillere, som har gjennomstudert ting. Men folk som spiller på et medium nivå og mener at de har rundet spillet fordi de kan GTO-en, føler jeg ikke har kommet så veldig langt pokermessig likevel. Ja, jeg må si meg veldig enig i mange uttalelser der. For
For alle kan studere slik at de har en oppfatning av hva som er mye riktig i den gitte situasjonen som dag G2. Altså, det skal mye til å være ordentlig stødig, men å klare å komme seg på et anstendig nivå på... Oi, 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 jeg skal fortsette med det her etterpå. Her har vi en voldsom pott. Wow! Oi, sånn. Bare wow! Og det er ikke mye igjen å syne her, det er... 5,5 over cirka. Ja, det... litt mer. Og her er det sett mot toppar som drar dødt. Nesquik dobler opp Berm for 24,8 millioner pott. Wow. Ikke lett å, det er ikke lett å slippe etter å ha fått synet. Det er ikke lett å slippe Esknekten der heller, det... men det er litt... Men det er likevel litt sånn du syner litt for splitt også. det er akkurat det at det, jeg tror ikke det finnes en verden hvor Berm ikke har det der på 4-7 knekt bord som er rainbow. men det er men såpass det er ofte at han syner for splitt at du kan nesten ikke slippe når du har investert så mye heller. Det er akkurat det. Det er en veldig, veldig, veldig tung situasjon. Det er det som, hva skal jeg si, det går under hodebryspott, vil jeg våge påpeke. Men han tar, altså du ser jo, tar seg tid med toppspillpar her, kjører banken sin kraftig nedover, sitter igjen med 14 fortsatt, hadde råd til å tape de ekstra 6, men det er jo en, det er en sånn der ekkel situasjon, fordi når du får det slaget har... tilbake, oi sånn. Nesten full dobling for Jypsing der som syner med toppar, Las Vegas velger å legge mye press der, det går ikke gjennom mot Jypsing som treffer dame på turn, og klart ikke en god stack. Nei, det er litt den der... Det er rett og slett en ekkel situasjon, fordi vi ser jo i sted hvordan Nesquik 11 vet så godt hva som skjer. Pader når du får den der pushen tilbake, du sitter der med toppar, top kick, og så blir det til at du er for tungt inne. Det er et perfekt eksempel på akkurat det. Her har vi et C-bet. Nei, vi har ikke et C-bet, vi har en li. Og et race fra Kong Havre. Direkt involverer seg Jypsting der i neste pott, og har helt klart et valg her. Sjekken spør om det, hvor mange det er igjen. Det er 9 spillere igjen, de er på finalebordsbobla. Litt raskt tilbake til det vi snakket om, at som pokerspiller synes jeg det viktigste er at du studerer og finner ut av hva du skal gjøre i teorien, men det å kunne manøvrere seg i praksisen og bruke det på det gitte bordet du spiller på har så utrolig mye å si, og klare å putte denne exploit-tilnærmingen inn i mixen for å kunne optimalisere det du da refererer til som meta. Jeg vil stille deg et spørsmål mens vi er inne på det, sånn at vi kan legge en linje. Jeg ser det diskuteres litt i chatten, hvor vi kan legge oss med tanke på at vi er på en live og ikke på en delay her. Jeg er enig i... Altså, jeg er veldig enig i... Thudman her som, nei det var ikke Thudman, jeg så ikke helt hvem du har som skriver, der ja, frontamann som sier at vi kan kommentere ting vi føler i etterkant, men kanskje ikke under liven mens de fortsatt har decisions, men da bare refererer Absolutt. Vi i større grad, bare så at det er en klar linje. Ja, her har vi en all-in call, S5 og 9-ere, S eller 5, og vi har et finalebord, folkens, det kommer ikke, og skipperen får full dobling. Nesquik der, priser seg nærmest, eller priser seg vel inn der, har puttet på 2 mil, og skipperen går roll inn for 4, da er det vanskelig å kaste. Tror Nesquik er ganske klar over at han er bak der, men det er litt lite å få gjort i en gitte situasjon når det kommer jam på 4. Og Berm som da har bygd seg en voldsom stor stack på kort tid her. Spiller på 26 millioner, som er godt nok for andreplass. Las Vegas på bord 1 fortsetter å bare crushe. Og spiller nå på 42 mil og leder turneringen. Beklager, jeg har jo ikke skjønt at vi ikke viser to bord ut. Ja. Så hvilket er det vi fokuserer på nå? Det er, Jeg bytter om. Så ja, når det er action på det ene, så bytter jeg om til det. Veldig kult. Så det er bare å kommentere når det skjer noe på et bord, så viser vi det. Tusen takk, Mork.
Ja, det er viktig det. Oss som kommentatorer skal ikke på noen som helst måte påvirke det som skjer i en hånd. Vi skal ikke spekulere noe som helst over hva folk kan ha, hvilken drag som ligger der, sånne ting. Vi kan bare påpeke det som skjer, påpeke fakta som er tilgjengelig for alle. Og så kan vi, som Sverre sier, i ettertid kan vi diskutere. Det synes jeg faktisk det synes jeg ganske innenfor den situasjonen her. Vi snakker, altså det blir jo en ganske lik tilnærming som man har på, altså vi vant til å gjøre disse, dette et Dublin NM. Jeg har vært vant til å sitte i studio under det som Dublin NM. Der kan vi mene litt sterkere i selve hånda, fordi vi ligger på en liten delay. Men det jo ikke, og det jo ikke å stikke under stol at vi mener sterkt om hvilke valg som blir tatt i ettertid, og den informasjonen, den videreformidles tilbake til spillerne en masse. Akkurat nå så det Saturn Ready 94 som den shorteste stacken, spill på 7,5 millioner. Det i underkant av 20 big blinds, det vel 18,5. Ja, det vel nærmest 19 big blinds her. Så det ingen direkte shorte stacker. Men vi har jo sett det at folk ikke redde for å spille potter for det. Så det skal bli spennende å se her. Her det veldig åpent på hvem som... Hvem som kan boble finalebordet, altså. Spiller nå 200.000, 400.000, eller merke, i blinde nivå. Jeg har også sett at det endrer seg ganske kraftig. Det er interessant dynamikken på dette ene bordet, hvor Lost Vegas sitter med 41 millioner, og nest høyeste stacken har ensiffra antall millioner. Nå det action på begge bord her. Apropos Lost Vegas har involvert seg i bordet 1 og tar ned den på bord 2, så spiller de en pot på 3,4 millioner, hvor det knekt 9, S9, runout. Og det jo litt... Vi kan ta opp det du akkurat sa med Lost Vegas på bord 1 her. For Lost Vegas har jo en drømmesituasjon. Du sitter der med fire andre. Du chippy, du spiller på over fire ganger den andreplassen på bordet. Og ikke bare det, men... Dere bordet med fire, og det andre bordet med fem, så blindene går mye fortere rundt. Det klart dette vi favoritiserer chipleader på det stadiet her i turneringen. Og det er en ganske grusom situasjon å sitte som en av de andre, fordi at du har så lyst til å gå inn og straffe denne superchippen, men du vet at du vil aldri komme godt ut av det. Fordi i hvert fall ikke hvis du ikke i stand til å ta siste slaget og virkelig committe. Det akkurat det. Lost Vegas har muligheten til å på en måte... kunne legge så mye mer press enn de andre har. Med tanke på også på hvor mange antall big blinds de har, fordi de har ikke så mange slag de kan slå kontra han. Det tror jeg alle involverte klar over. Det litt det samme som vi ser på bord 2 her, med Berm som har en såpass chip lead også. Bare det å se Las Vegas sin chip lead jo helt insane i seg selv på bord igjen, men vi skal ikke se bort fra Berm som har en voldsom ledelse. Og vi har en all-in her, og et call. S-konge mot S-10, trenger en tier, kan også få dame for chop, får ikke det, Fat Lives Matter, og dobler opp Saturn Ready 94, som spiller på 15 millioner. Det trøblete nå for Fat Lives Matter, og der vi litt på den der... ekle sitsen. Hva gjør man egentlig med S10 i gitte situasjoner? Man må i hvert fall håpe at man ikke løper inn i en god hånd bak seg. Ja, jeg skal ærlig innrømme at jeg ikke helt med på den jammen med S10 der. Jeg nok enig, men jeg prøvde å si det på en litt mildere måte, jeg vet det. Ja. Så det liksom sånn når shortstack velger å åpne, så eller den minste stacken, så det ganske sterkt. Problemet med det å gå all in med ST der, nå skal vi se her hvor Fat Lives Matter all in, at hvis du får syn, så du så ofte knust. Det litt problemet, at da har Saturn Ready ofte S-konge, S-dame, Aces Kings som dominerer deg. For så vidt også Queens da. Ja, du sitter ganske squeezy. Det eneste hånden hvor du eneste hånden hvor du kan være i shape nesten rundt sånn niere. Det liksom
kanskje til og med litt åttere, men altså bortsett fra det så du dominert mot alt som syner. Ja. Den gir 42.761 euro. Neste gir 31.000 euro, så det 20, 15, 9, ja, altså nesten 10, nesten 7, så det 6, og så det 5.000 til 8. plassen. Ja, Ylva som, eller Joachim, som også har linket inn struktur, nei, utbetalingene til topp 8. Syns, jeg liker faktisk ganske godt strukturen her. Det litt store jumps kanskje fra tredje, altså når du ser tredje til fjerde, ja, i hvert fall fjerde til femte, synes jeg litt i overkant stort hopp. At man kunne hatt litt grann større avstand fra første til andre, brukt de få tusen der til å øke litt grann på femte og sjette og så videre, at man fikk litt tettere der, fordi nå det skiller seg veldig det hoppet fra femte til fjerde. Vi har Solan, Jodd og Syksbø inne i chattene som synes at ST var en fin jam. Dette er jo to veldig stødige pokerspillere, begge to, som da er enige. Vi kan se det fra det synspunktet der også, at jeg vil tro at grunnen til at du synes det er en fin jam er at du har den S-blokkeren, og du får Saturn ready til å kaste mye av det han åpner, og han har fortsatt, som vi snakket om 20 big blinds der, som gjør at han har mye åpninger som han velger å legge. Det er ikke bare det at han er kruttsterk hver gang han åpner. Så der må man på en måte finne den balansen på hvor ofte du tror du får kast kontra hvor ofte du tror motstander har en veldig god hånd i forhold til den situasjonen vi befinner oss i. Ja. Så det vel argumentene for hvorfor det et helt legit jam forhold til kommentarfeltet her. Jeg synes det interessant det som blir påpeket nå, at Nesquik kan gå fra Chippy til å ryke på bobla. Oi, her er det all in fall. Må få et S og kun et S på river, og får ikke det. Og frontamann sier akkurat det som skjer faktisk. At vi får en spiller som var Chippy på bobla, som også ryker på finalbordsbobla. Der var det også S-jammen fra button som ble avgjørende. Og da har vi et finalbord, folkens, og da skal vi få opp denne bakgrunnen som viser tøflene. Gratulerer til alle på FD. Nå skal jeg ta og jobbe litt for å få skrevet inn navnene bak nikkene, sånn at alle hele tiden til enhver tid vet hvilke nikk som, eller hvilke personer som skjuler seg bak nikkene. Det er jo allmenn kunnskap via poker.no, men det er ekstra gøy når vi får se det på streamen, jeg tror. Jeg kan jo for øvrig bare lese opp rekkefølgen, hvordan det ligger an for øyeblikket. Lost Vegas, uten at vi har noen navn der, leder jo da med over 40 millioner chips. Like bak kommer Bermen med sine over 38 millioner. Så det et stort, stort, stort hopp. Disse to gutta sitter jo på godt, godt, godt over 50% av chipsene. De sitter på nærmere 70% av chipsene vel. Så det i hvert fall Saturn Reddy med sine 15, Awful med 13, Kong Havre med nærmere 8,5. Vi har Djupstring med drøye 7 millioner. Skipperen med snaue 6,5, mens Fat Lives Matters er sist med sine 5,5. Masse lykke til, folkens, og ikke minst gratulerer med finalebord i Main Event 2021 online. Voldsom, voldsom prestasjon. Kjenner du noen av disse gutta, Oskar? Jeg kjenner faktisk ingen av dem. Altså, jeg vet hvem noen av dem er, men jeg kjenner ingen direkte. Nei.
dessverre. Men det skal bli veldig spennende å se hvem som trekker det lengste strået her. Og vi har helt klart mye god poker i vente. Vi spiller jo fortsatt på 200.000, 400.000. Og det er mange, mange stacker som har veldig mange big blinds. Noe som gjør at det er rom for spill blant flere her. Og det skal bli så gøy å se hvordan folk velger å bruke disse stackene. Hvem vet, kanskje det blir en utradning til eller to før kvelden er omme. Her er det i hvert fall Awful som slår tredje slaget fra andre pos. Åpning ut til G fra set and ready. Trebetten som kommer kraftig opp til 2-8. Åja, oh, Jørgen S. Å, oh, herregud, jeg koblet jo ikke at det var Jørgen S. Skjetne før nå, selvfølgelig. Jeg har spilt med Jørgen. Han vet jeg hvem er. Å, oh, herregud, at jeg ikke koblet den før nå er jo egentlig litt flaut. Er Fenes her da? Jeg visste ikke at Fenes var med en gang. Hvem er Nikke til Fenes? Nikke til Fenes er Berg. Se her da. Og han spiller jo på en veldig, veldig, veldig fin stack. Beklager at jeg er litt sånn frem og tilbake nå, folkens. Men jeg driver bare og skriver inn navnet til alle som kom på FD. Og her har vi en åpning og et jam. For øvrig, det stod bare Fenes. Er det hvilken Fenes snakker om? Er det Gunnar eller Tor Arne som Tor sitter her? Tor Arne. Ja. Kult. Som, for de som ikke vet hvem Tor Arne Fenes er, så har han sånn sett offisielt 4 NM-titler. Det er Online Fixed i 2013, det er Dublin Fixed i 2014, og så har han 10 Game Online fra 2015, og i tillegg Open Face Chinese fra Gardermoen i 2016. Jeg vil poengtere, altså for de av dere som virkelig har lyst på det beste påskeegget det går an å finne i år, hvis dere ikke har sett, åh, hvilket år var første vi hadde Dublin på TV2, var det 2015? For de av dere som ikke har sett første Dublin som ligger ute på TV2 Sumo, så har vi, altså det er et av de råeste finalebordene man kan se noensinne. Det er poker av en annen verden, og dette var jo, altså tenk tilbake til 2015. Hvor var vi da i pokerskolen? Da var vi på super agro galskaps jam i super flying kaos. Det var min definisjon av 2015-pokeren. Inn her så sitter jo blant annet Fenes. Og det er så gøy å se på den pokeren, men nå må vi kommentere bordet, så nå skjer det mye her, Oskar. Ja, oi! Vi har en åpning, og vi har et trebett. Og vi har en spilletanken. Andreas her nå. Som helt klart har en avgjørelse. Skal tas. Hvem er den første som ikke beveger deg på det etternavnet der, Oskar? Spertoli. Ja, jeg lurte på om det var en skrivefeil eller hva det var, men det var... Det er spansk far som bidrar her. Det er jo for øvrig... Andreas er jo en jeg kjenner, men ikke fra poker. Og synes det er veldig gøy å se prestasjonen her ute på pokerbordet, fordi jeg har aldri spilt poker med ham. Jeg driver og jobber med å få opp navnet, folkens. Jeg er som de fleste gutter, ekstremt dårlig på multitasker. Men oppsummeringen min egentlig var, hvis dere har lyst til å virkelig oppleve glede, hvis dere får litt abstinenser nå som online-NM er over etter hvert, så gå inn og finn det på TV2 Sumo, det finalebordet fra 2015 Dublin. Det er en glede. Det var vel en som skrev det 5-bet-bløffet, sa han med hånd, og det er faktisk sant. Det er en sann glede. Her er det Bermen som bestemmer seg for å slå over. Ljusring og...
Nesten fått opp alle navnene her. Direkte jam fra cutoff. Skipperen. Og så er det syn! Bermen syner oi. På jammet til skipperen. Så er det time her fra small blind. Jørgen Skjetne som er i boks. Oi. Nei, og der er denne spiller seg selv. Det er kongeparet må ha en tier eller ikke spar. Får ikke det skipperen. Og vi mister Felix som første spiller ut. Får med seg 5103 euro. Det er dessverre en som Sverre sa her, situasjon hvor du ikke kommer deg unna. Ingenting å gjøre, og det er ingenting annet å gjøre enn å jamme, og det er ingenting annet å gjøre enn å syne, eller eventuelt gå over, men naturlig er å syne, og så sitter vi i Fat Lives Matter, satt og tenkte litt her, men når vi ser at det var Vist of Kings, så tror jeg den er rimelig happy. Bermen som åpner her. Sykt er det å få Kings der, sier Alex. Det er en gavepakke. Det er spesielt på det stadiet her da, å plukke opp Kings når en spiller er all-in. Vil du høre dagens bad beat, Oscar? Ja. Quad Queens som sier at jeg føler jeg må forklare meg litt etter å ha røkt ut på 19. plass ved å syne meg ut med AT i Big Blind. Det var nemlig en misklikk. Jeg registrerte ikke at SB pushet over. Skal ikke skje, i hvert fall ikke NM på det tidspunktet, men det gjorde det. Ja, jeg valgte spesifikt å ikke kommentere det, fordi det, jeg var ikke veldig imponert der. Jeg og Stig var litt inne på det. Den kan du nok la gå, men da forklarer jo det litt mer. For det var en jam fra button, isolering fra fra small blind og SD som tredjemann velger å putte det på. Det er ikke krise som Stig sa, men det, den kan veldig fint kastes også. Det er litt poenget i den situasjonen. Det er ikke nødvendig å få det på der. Her er det Spoken som sier at det var mine solbriller som Fenes brukte i NM 2015, og mye tror de er verdt i dag. Altså, han prøver å kalle han Bermen, jeg klarer ikke å kalle han noe annet enn Joker Nord, men jeg ville i hvert fall gladelig kjøpt de brillene hvis jeg fikk lov å bruke dem på skjermen. Eller hvis de ga meg den der 5-bet-rangen til Fenes, så hadde jeg gladelig tatt med dem. Nå har vi fått alle Joker Thor selvfølgelig, beklager. Alle nikkene og navnene oppe rundt. Det er en liten plass her, men det går jo. Saturn eller Åfo som er Andreas, det er, ja, kan flytte den opp der. Andreas er havren, han har bjeller på. Har vi fått opp alt. Veldig hyggelig for øvrig å sitte på en stream med deg, Vedde. Det har jeg ikke gjort før. Og det, jeg er titt og ofte innom og uten å annonsere meg selv og følge med på din stream. Jeg synes det er utrolig hyggelig, for jeg synes dere har en så... Jeg synes du og broren din har en så utrolig hyggelig i møtekommende årene i tone overfor de som er inne og følger, og også overfor de dere spiller mot og med, og så videre. Altså, rett og slett en behagelig tone. Jeg anbefaler de av dere som er inne på streamen nå om å virkelig følge Vedde på hans Twitch-kanal, fordi at det er jeg storkoser meg hver gang jeg beveger meg inn dit og kan gjøre det. Altså, jeg burde kanskje ikke si slikt, men det er litt terapi. Når jeg sitter og ikke gjør noe annet, så hopper jeg inn på streamen din når jeg ser at den er oppe. Jo, takk. De kan jo fort gå fra god stemning til dårlig stemning der. Eller ikke dårlig stemning, men som sagt, jeg er jo en person som liker å vise følelser når ting går bra, og også når ting går dårlig, men... Du streamer sammen med en som viser enda flere følelser, så... Ja, godt å høre.
Men ja, vi prøver på en måte å heller, vi prøver å ha respekt for alle og heller si at det var kanskje ikke så lurt å gjøre, i stedet for å si tines donk, liksom. Vi skal få med oss den her, fordi det er en åpning, og det er jam. Ja, så trenger vi ikke si hva som kommer til å skje. Oi, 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 oi! Oi, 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 oi. Det her, folkens, det her kan bli veldig, veldig spennende. Eller, det er allerede veldig, veldig spennende. Det var veldig dårlig formulert. Det her er kjempespennende. Tar seg time her også, Andreas Danielsen. Ser at han må bruke banken sin, og der føler han at han har en reell hånd. Han kjører en emote, kaster, og det er typisk setup her. AK mot AQ trenger tieren for å holde seg i livet her. Ja. Tieren, og bare tieren, men den kommer ikke, og det betyr nok en gang Las Vegas vinner en pott, og vi er nede på 6. Good game, Pet Lives Matter. Helt klart at Jørgen der spilte for seieren, ikke nødvendigvis i den hånda, men tidligere også. Da vil jeg poengtere, jeg hadde ikke lyst til å si noe tidligere, fordi at det synes jeg påvirket litt mye, men jeg spilte startdagen min ene av flere startdager min sammen med Jørgen, og bet meg merke at jeg synes han spilte veldig bra. Altså, jeg synes han har nok en range hvor det er mye spill jevnt over, og han var villig til å sette press fra første level, men jeg synes han spilte veldig bra. Han tar da med seg 6070,36 euro. Jeg vet personlig at Jørgen er en utrolig reflektert og stødig spiller. Han studerer mye, og han er blant Norgestoppen når det kommer til poker, både live og online. Så å se at han kommer på finalebord her er ikke veldig overraskende. Han er også fullstendig klar over at han må få det på mest dame der. Etter åpning, bare veldig uheldig at Las Vegas våkner opp med S-konge bak. Nå er det den store, store prisforskjellen som vi har her så langt. Fra 7. til 6. så skiller det 900 euro. Fra 6. til 5. så skiller det 2500 pluss 2600 euro. Nå begynner det å smelle. Oi, og det er noe. Trenger det firer, kun en firer, overfall for å slå dypstrik. Får ikke det. Og dypstrik får full dobling. Ja, ja, der får vi den direkte åpningen. Vi får et syn med et firepar. Det er jo en fin mulighet å slå ut en spiller i så måte, samtidig som det er en veldig stor sjanse for at man er dominert hvis det er åpnet med et par. Ja. Litt av problemet er jo da stacksizen til dypstring der, som spilte på cirka 10 big blinds. Vi skal se Kong Havre her. Hva? Fikk han ikke 2 out of privilege i helgen? Og det er spennende å se hvordan dynamikken utvikler seg her på bordet, for da her har vi 2 veldig store stacker, og så har vi 4 stacker som er veldig jevne, som alle spiller på under 20 big blinds. Så en kommentar her, skal vi se om vi finner den igjen. Dette går sykt fort for å være i main. Folk ryker jo som fluer. Det blir jo litt sånn når det er 2 stacker som klarer å bygge så mye, og altså, average stacken er jo fortsatt på spillbare stacker, men hvis du ser i forhold til bordet, hvor det er 2 stykker som har så mye, så er det jo forklarlig at folk hva skal jeg si, ryker som fluer i gåstein. Og interessant å se Kong Havre, altså, alle som har jamma har jo fått motstand herfra til evigheten. Det er en som har sluppet unna, det er Havren. Open jamma nå 3 ganger uten å få motstand, og alle andre som har jamma har fått syn. Ja, det er på en stadie her hvor du er ikke misfornøyd hvis du får skjenke rundt. Selvfølgelig surt hvis du sitter der med premium hånd. Men alle chips din vei er veldig, veldig gode chips akkurat nå. I det Las Vegas tar ned en fin pott mot Berm. Stemmer det. Dere satt jo dypt begge to under online-NM, fordi at da satt jo jeg på bord med hvertfall en av dere ganske lenge, husker jeg. Ja, lillebror kom vel på en 12. plass, tror jeg, i forrige online-NM tidligere i år. Ja, det var veldig, den jeg refererte veldig, til. Veldig kult å følge med på det. Han har blitt en utrolig reflektert og stødig spiller som tar seg god tid på hver avgjørelse. Noe som har resultert i mye flotte resultater for han i det siste.
Det er morsomt. Nå er det chip. Nå er det chip i pott. Ja. Enda en gang så er det åpning, og Lost Vegas skal involvere seg. Kun ett år til Dublin nå. Ja, det kunne ikke kommet fortere. 3-5-9 flop. Godt når du får spillere med chips, da får du også det som heter flop. Jeg husker det kanskje fra noen bord tilbake, da man så slike ting. Ja, det blir jo det at det blir for veldig mange stacker her, så er det, eller for noen av stackene her, så er det alt eller ingenting. Det blir veldig kjent post-flop-spill for de, mens når vi ser de to største stackene clinche, så er det mulig å gjøre andre ting enn å bare få det på pre-flop. Interessant dynamikk når den nieren kommer også og ligger der et bord på 5-3-9-9. Og Lost Vegas velger å by videre, byr 6,3 millioner inn i 9,4. Det, vi får se hvordan godeste Berm reagerer på det her. Velger da å bruke timebanken, som vi snakket om tidligere i dag, så får man 120 sekunder ekstra på finalebordet for å bruke i turneringen i timeback. Det blir et kast, og Lost Vegas inntar chip-ledelsen. Føles jo... Det er en vanskelig situasjon der, altså uansett, litt uavhengig hvis han føler at han kunne være oppe og nikke der Fenes, fordi at med 6 på turn, altså det lukter et bud i størrelsesorden rundt 20 i bånd, og da begynner du å snakke et ganske solid innok hvis du skal gå i check-in-modus. Ja, også hvis du også ser det her i forhold til de andre stackene på bordet, så er det virkelig nødvendig at de to stackene skal clinche så mye her da. Det er veldig, snakk om veldig store summer, og ønsker du ikke heller å se de andre stackene prøve å krige i stedet for. Du har en sunn stack, du kan vente ut litt, du kan se noen payjumps, og her er det snakk om mye penger per plassering. Så når de to stackene her clincher, så er det gjerne at de har enten en baktanke eller en veldig god hånd om det da. Det er vanskelig å putte seg inn i hodet på dem, men... Eller en baktanke om at det finnes en baktanke. Ja, det blir jeg vet at du vet at jeg vet. Men det er så mye verdi i rett og slett det å opprettholde en stack her. Her hadde jeg vært konfliktet i tombobla. Nei, tombola. Men det er jo det som er det fine med poker, at det er veldig mange tilnærminger, det er veldig mange variabler i spill, det er veldig mye ting du må ta i betraktning. Det er det som gjør det spennende. Å finne ut av hvordan motstanderen din tenker er noe av det viktigste i poker, å forstår denne personen det jeg prøver å fortelle han med budet mitt, eller er dette en person som på en måte bare er sticky, tenker han like reflektert som jeg kanskje tror at han gjør, sånne ting. Dette er så utrolig viktig. Jeg ser for meg at de spillerne her sitter og følger med på alt som skjer, tar mentale notater, om ikke de gjør det, enten sitter med notatblokk på si, eller om de har notater direkte på profilene, rett og slett bare for å kunne se tilbake og tenke over hva gjorde denne personen i en lignende situasjon. For å bare få den bitte lille edgen da. Det er det det handler om. Alle disse små edgene er så utrolig viktige i poker, for det kan være med på å sørge for at du enten tar ned en pott, eller redder turneringslivet ditt med å kaste for eksempel. Snakk om godfølelsen da, når du sitter der som minste stack i overkant av 5, du har en M-verdi på 1.050.000, og så får du den skjenken i storeplien, altså det er nesten så du jubler med aces da. En skjenk på det stadiet her, det føles helt utrolig bra ut. Jeg snakker av erfaring, når jeg fikk skjenk et par ganger på bobla i highrolleren i går. En turnering jeg er alt for ukomfortabel med å spille. I utgangspunktet. Oi, her har vi en åpning og jam. Må få med oss den før vi fortsetter med noe annet prat. Hvor er Low Vegas? Bruker litt tid, velger å gå over på timebank her. Syne med S-dame, møter S-dame.
Helt fair, spør du meg. Free roll for først for Jumpstring, men ingenting å hente. Det blir chip chop tommel opp. Jo, det jeg skulle si at det å føle på det på bobla eller på pagejumps her, bare hver minste lille chip er så sinnssykt mye verdt, spesielt når du er shortstack, og det du sier å få skjenk der er jo, det føles ut som du har bursdag og jul på samme dag. Og så var jeg litt, jeg satt og tenkte på det, skjønner du, sånn, jeg satt først og tenkte på i andre post og så i UTG der, at slipper han seg forbi den runden her, da forsvant plutselig mye av verdien hans for jam og så videre, og så får han en skjenk likevel. Men han har i hvert fall vist at han villig til å slippe, da. Ja. Apropos den S-dame mot S-dame-spotten der, det er vel helt standard fra alle fronter her. Ja, og jeg skjønner faktisk også, selv om det er at Las Vegas må synes, så synes jeg det helt fair å sette seg ned og bare gå gjennom situasjonen og komme frem til at, fader, ta, her må jeg syne. Det er å tenke deg å være djupstri i den situasjonen, da. Du har gått all in med S-dame, du har en chippy som helt fint kan syne. Altså, selv om du er foran, så er du ikke komfortabel. Du sitter med en liten klump i magen. Men når han tar time, så sitter du og engster deg for en ting. Har han par? Har han par? Yeah. Har han par? Fordi at S-dame skal jo egentlig ikke ta time, skal jo egentlig synes i kjapt der. Men du sitter kanskje og tenker, har han sånn S-10? Kan han syne med S-10? Da begynner du å håpe litt på et syn nesten. Ja, yeah. Det er sånn, du sitter med seksere her og er i tanken, liksom. Den kan du godt la gå, kompis, den fra Jupsi sin side, når du blir litt ekstra svett, vet du, når du får den sweaten der, hvor han tenker litt lenger med deg. Jeg tror nesten han glad for å se S-dame der, etter denne tankingen, holdt jeg på å si. Altså, Reinarne sier at trenger ikke gå rundt grøten, verdens klareste syn, in my opinion. Selvfølgelig er det det. Vi argumenterer ikke imot i det hele tatt. Det vi snakker om nå er spenningen som kommer med ja. Å sitte på et finalebord NM. Altså, det var jo som jeg sa, synet er klart, så når det er time her, så håper jo djupstringen at det kommer et syn, fordi at mest sannsynlig så er motstander dominert. Men ja, her skjer det i hvert fall mer igjen. Oi, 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 oi. S-gang mot S-gang. Og må unngå en knekt her. Og gjør også det. Og der har vi jo identisk situasjon. Fra i sted, eneste forskjellen nå er at djupstringen hadde gått ett hakk opp på pristida. Derfor ser vi jo. Las Vegas tok seg litt tid i sted, kommer frem til at jeg må syne. Men det er ikke noe godt å syne, Maku. Fordi vi vet pricejumpen her. Vi vet at djupstringen går ikke på med noe ræl akkurat her. Ja, og så er det, ikke sant, du, det er nok mange av de spillerne her, eller noen av de spillerne, som ikke har spilt om sånne summer før. De har helt klart spilt poker før, men de har ikke spilt om disse summene her, og det er så lett å bare tenke, nei, hvis jeg bare lar den hånda her gå, så kanskje jeg kan hoppe en plassering eller to og tjene 10, 20, 30 000 norske kroner ekstra. Der tar havren sitt stand. Den har bjeller på. Ikke det at jeg tenker at noen av dem hadde gjort det med S-dame, men det er bare det å... Det er et enormt press de føler på her, da. Og det at djupstring dobler seg er selvfølgelig kjempedeilig på djupstring, men den rekka på venstre siden i svingen her hater at djupstring dobler seg der. Og der kan jeg love at Fenes hater at det er akkurat Kong Havre som slår kontra når han er nødt til å legge uansett, fordi da er han ikke veldig sterk. Og da tenker han... Åh, kunne ikke i hvert fall en av de andre gått over, så at bare jeg kan kaste på direkten og slippe å vise hvor naken jeg var med originaloppspillet mitt. Awful som dytter på her. Ja, det kan fort hende at alle involvert her har spilt om slike summer. Det er ikke det. Men hva skal jeg si, det er de færreste i Norge har nok spilt om så store summer. Jeg skal ikke si at jeg har nok erfaring eller... feiling på spillerne til å si det, men... Klart det er flere av disse som har... Oi, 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 oi! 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 PNS mot Certeredis. Det er faktisk en til som har tid der. Fredrik som har gått over Jerndal, gått all in, fått pushen bak, og så plutselig har vi Ek Salvesen som også vurderer. Å, herre min hatt for å kvote Ylva. Her. S-konge mot S-3. Ingen hjerter. Oi, hjerter for chop. Det kommer ikke. S-konge står og vi mister
Saturn ready på en sjetteplass. Men får jeg bare reflektere litt over det kortsnittet vi har hatt på dette finalebordet? Altså, vi snakket om i sted, så var det noen som mente at AT var en selvfølgelig open jam, og det er det sikkert, men det sier, altså, hver gang vi har fått open jam, så har det kommet direkte respons fra AQ, AK eller høye par gang på gang. Men situasjonen i stad, var det open jam fra AT? Ja. Åja, jeg trodde at godeste person Mako hadde åpnet fra tidlig posisjon, ja. Det var direkte all-in syn. Det var button all-in. Ja, da, ja. Kommenterte jo, men altså, det hadde vært litt... Her er det Havren som først jammer, og så velger han jam, å trebeter etterpå. Nei, han fikk forrige var en jam, og så var det en trebet nå. Men vi skal ta Saturn Ready, som røyk på en sjetteplass, fikk da med seg 6.983,6 euro. Det er godt nok for over 70.000 norske. De er nå sikret 9.562,16 euro. Etter de har ryket her, så er vi oppe på 15.000 euro. Herregud for noen summer her da. Ja, nå begynner det, og altså det var den å komme seg hit som ble det store forskjellen her, og neste jump er jo massiv. Så absolutt. Vi har nått et nytt... Oi, vi har nire mot åttere her! Her Må ha åtter, og det kommer ikke, og det betyr at Åfol er ute! Oi, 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 og jeg tror nok Kong Havre... Godter seg nå, selvfølgelig kjempeuheldig setup det der Awful. Med tanke på stack sizes, så finnes det ikke en verden hvor det der er kast. Men snakk om Andreas Bertoli, som har klart å komme, som har vært shortest hele dette finalebordet, fikk skjenk for å holde seg i flyten i sted i Storeblind, og nå har jobbet seg inn til en garantert fjerdeplass og 15 000 euro. Det er litt det da, å sitte, det der med å sitte og vente på riktig spot. Nå har jo han vært veldig heldig med at det har vært setup og setup her. Sånn stack-messig. Awful ryker på en femteplass, tar med seg 9.562,16 euro. Og de har nå sikret 15.095,32 euro, folkens. På toppen så er det 42.761,12. Det er, nei, det her er moro, og så er det, og så mye action vi har fått da. Så mye action vi har fått, det er ikke gitt at så mange gode hender skal klinsje så mye på kort tid. For å si det mildt. Jeg synes dette er ordentlig morsomt, da. Ja, det kommer kommentarer at det har gått unna dette finalebordet. Det har ikke bare gått unna finalebordet, men fra start av stream i dag, så har det på en måte vært så mye action, og det har vært så mye kule spots å følge med på. Så det har bare vært veldig morsomt å både kommentere, og jeg vil tro at de som har sittet og sett på har på en måte, har nesten ikke fått puste i bakken før det kommer en ny situasjon her. Og nå spiller de jo da fireveis, og det går unna. Det er jo moro da også å og følg med, for vi har en Kong Havre som spiller på 7,2 millioner. Når du spiller fireveis, så går blindene og antene fort rundt. Det er ofte du må legge på å betale. Så vi skal ikke se borti fra at vi ser Kong Havre måtte gjøre noe her. Her også shortest stacke med god margin. Og de jakter jo da denne titlen alle sammen, og disse velkjente tøflene som vi ser her på streamen over bordet. Tror veldig mange av dem tenker over at det hadde ikke gjort noe med Norgesmestertittel. Jeg vet i hvert fall at hadde jeg sittet der, selvfølgelig pengene hadde betydd litt, men titlen betyr mer, altså. Tror det er det for veldig mange. Her har vi Djupstring som putter Kong Havre direkte all in. Og forkast.
Bra, dette også... sendes nå på kvelden og ikke femtida på natta. Her er det pushet fra Havren. Han har over 10 bigs, så det er vanskelig dette for Bermen uten hender og i kastet. Jeg synes han har manøvrert veldig godt i dag. Fra å ha en shortstack hele dette finalebordet, så har han virkelig gjort sine saker godt. Nå pusher han igjen her. 3-6 spilles det. Det er Bermen som tenker først før Las Vegas også må legge. Ja, for han kom ikke inn med en voldsomt stor stack på finalebordet, som vi sa. Og hadde han ryket på en 8. plass, så hadde han fått 5100, mens nå er han sikret 15000. Det er tre ganger det han hadde fått hvis han hadde ryket ut på en 8. Og det er jo veldig, veldig, veldig fin payday for han. Uansett hvordan det går nå, så vil jeg tro at Kong Havre er voldsomt fornøyd med å ha ventet ut et par spillere her. Ikke det at han nødvendigvis har hatt noe valg. Han kan ha hatt et veldig dårlig kortsnitt, men det gjør ikke noe å se at motstandere ryker på setup mot setup. Han har funnet gode spots også. Jeg synes han har manøvrert veldig fint her og vært imponert, men jeg synes også at Las Vegas og Bermen har imponert stort, mens Kjøpstring har jo fått en boost her. Det er spennende dette her, altså. Ja, for det er ikke bare det at han har ikke kastet seg til det her. Han har vært all in og plukket opp. Han har opprettholdt stacken, og det er så viktig å klare å opprettholde stacken. Være inne og jobbe hele tiden. Og det er faktisk, du hadde et kjempepoeng i sted. Det er så fort gjort å slippe situasjonen der. Der er det Djupstring som vinner nok en stor pott. Begynner å nærme seg disse to andre gutta. Og nok en gang så er det Havren som får skjenken. Ja, her spørs det om skatteprosenter. Og Tom Bola kommer... Oi! S6 mot S-dame her. Oi, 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 og får en sekser da, men det står i tillegg, kunne truffet knekt eller dame, Bermen. Og det er ingen som gjør noe feil i den potten her. Vi har snakket om at han har spilt bra i dag, nå glir han godt også. Og plutselig så begynner det å jevne seg ut her, for nå er Havren gjør et solid innhogg hos også de andre stekkene. Det er litt det også at de hadde to veldig store stacker, men det skal ikke så mye til for å få jevnt ut. Vi ser at Berm spiller på 36 nå. Det er ikke så mye under djupstring, nei, over djupstring. Kong Havre er ikke alt for langt unna djupstring heller. Men denne havren her har bjelle på. Han tør å gjøre pushene sine med dårlig S. Ja, det er jo akkurat den situasjonen der er helt standard. Han må få det på med et... dårlig S der, small blind til big blind. Sannsynligheten for at Berm våkner opp med en bedre hånd er liten. Og som vi ser, når han våkner opp med en bedre hånd, så har fortsatt Kong Havre muligheten til å vinne ved å treffe. Som han gjør, treffer 6-1. Flere som lurer på hvorfor man ikke oftere pusher med andre hender enn S, siden man så ofte er dominert, men akkurat den blokkereffekten, det at du holder 1 av 4 S i stokken, det er ganske viktig i det store og hele bildet. Ja. Du har jo... Det kommer veldig an på størrelsen på stacken din. Det er jo klart at jo mindre stacken din er, jo mer kan du tillate deg å gå all in med. Det handler litt om hvor god tid du har, og hvor mye du mister hver runde, kontra hva du har å tjene på å jamme en dårligere hånd, rett og slett. Vi ser et bud her, og et raise fra Kong Havre. Ja, skal du pushe mange damer, og konger i spåten der også, sier frontmannen. Kan faktisk pushe mer enn det også. Du sitter på 10 big blinds. Ja, nå er det interessant pott der. Ja, fikk et call på flop, og bordet parrer seg med en konge på tørn. Fortsetter å by Kong Havre her. Se hjerter 8 på River. Potten er nå på 9,8 millioner. Oi, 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 djupstring. Der har jo hele verden, hele veien. Jeg skulle til å si der i sted. Det er ikke veldig mange hender som du flatter med. Jeg kunne jo ikke si noe i den potten, men altså, som du flatter med på flop, som ikke... Altså, konge er et så ekstremt sannsynlig kort, slik som den potten er spilt.
Og når det da kommer den kongen, og i tillegg kommer hjerteren i bånd, det ikke lett, altså da, bra spilt av Havre, for å si det sånn, å stoppe, fordi at det men jeg synes kanskje at Havre kan, i hvert fall hvis han sitter med esse, kan tillate seg selv å, nei, jeg vet ikke, kanskje det hvis du har intensjon, hvis du klarer å kaste alle stasjoner senere, så er det greit å value med den der, men jeg tror nok linja jeg ville valgt når den kongen treffer tørn, en check og så syne i bånd. Ja, skulle jeg si, hva hadde Havre? Det får vi dessverre aldri vite, men det litt, jeg litt enig med deg der, Sverre, at når kongen kommer på tørn, så hvilke hender ønsker du på en måte skal kaste? Hvis svaret et flushedrag der, det ikke heller bedre å checke med det som kalles showdown value? Kanskje i tillegg få motstander til å bløffe et flushedrag på river, et bøstet flushedrag, og treffer den flushen på river, så ok, det synd, men du ønsker på en måte ikke å bygge en pott så stor da, som når du sier at han motstander har veldig ofte en kongen der. Ja, altså finnes eller? Det egentlig ikke noe, det finnes egentlig ikke noe bløff i bånd der heller. Altså, du syner floppen. Du må jo være på et eller annet. Ja, det var ikke bare, ja, han synte et raise på floppen i oppstigning der. Ikke sant? Altså, du må ha et eller annet. Du ikke på et høledrag da. Nei, jeg helt enig. Jeg synes at linja der check bak på turn, og så syner du så sant det ikke kommer hjertet i bånd. Ja. Det, altså, det kan jo gå... Ja, det nok den beste line, uten tvil. fra mitt perspektiv. Ja, og så det jo flere som spør hva Havre hadde. Det vet vi ikke, siden vi ikke får sett hand history her. Da må vi eventuelt få info fra noen som sitter på bordet som kan finne ut av dette. Vi får dessverre ikke, det ikke slik på klienten at vi har mulighet til å se reprise av hender som vi, på bord vi selv ikke spiller. Litt synd dessverre, men det noe sånn der. Ja, det bare, hva gjør du på en måte hvis du byr der og motstander syner, og så leder motstander i bånd da, selv om flushen ikke treffer? Nei, men det var jo ikke noe bud på tørn, det var jo bare check til Havre på tørn. Så han kan checke bak, og hvis han leder i bånd, så syner du syner missen på flushen, ja. Ja, det var akkurat det som var poenget mitt, at hvis line går at kong Havre, som han gjør, byr tørn, og så bommer flushen i bånd, og så leder djupstring ut. Ah. Hva gjør du da? For da har du plutselig bygd potten veldig stor. Ja, den grusom. Jeg kaster... Men jeg følte jo, altså fra synet på... Ja, det er jo interessant. Altså, jeg leste ikke dobbeltvarianten der, par og flushedrag, fordi der hadde nok ikke jeg klart å legge meg på linja flat på flop. Jeg ville nok gått over. I hvert fall med tanke på at han fortsatt hadde kastverdi der i djupstring. Så jeg hadde nok banket det på, men når det først valgt... Ja. Nei, det utfordrende. Jeg klarte ikke å se dobbeltvarianten. Ja, kan ha vært straight, og det en legit hånd som man kan fortsette å by på turn. Ja. For da får du betalt fra en konge, for da byr du spesifikt for å få betalt fra en konge, men nå snakker vi spesifikt om en situasjon hvor kong Havre kan sitte med et S. Mm. For da blir jo situasjonen helt annerledes, skal vi se. Vi skal... Det var godt forslag, det å legge inn de nikkene som har ryket med plassering, synes jeg. Vi har Awful som ryk på... Dobbeltsjekke navnet her. Nå har vi pause, så da kan vi dobbeltsjekke. Andreas Danielsen, ja. Som ryk på en femteplass. Da skriver jeg det her. Jørgen, som var Fat Lives Matter, ryk på en syvende. Jeg synes det så gøy jeg med finalebord i main event. Altså, jeg selv, vi sitter her og følger det. Det nettversjonen av et live event her, men jeg virkelig sitter og storkoser meg. Jeg synes det så gøy at vi også får bra spill og bra spillere, fordi jeg synes at kvaliteten har vært veldig høy. Jeg enig. Og så har vi, kan argumentere for at det litt kjedelig når man ikke ser hullkort, men vi har fått så mye action at jeg har egentlig ikke tenkt over det et sekund, at vi ikke får se hullkortene, fordi det har vært så mye situasjoner hvor vi har
fått se action, og det har blitt action, og da det er liksom sånn, når du ikke ser kortene, så kan du begynne å tenke deg selv også, hva kan de ha her? Det er så mange ganger det har kommet til showdown også, i forhold til hva det, hva skal jeg si, vanligvis pleier å gjøre. Og så ser vi ser for mange kort i dag også. Altså når vi sitter og ser på fjernsynssendinger av poker, så det alltid hullkort. Vi går ikke inn i de... Vi går ikke inn i de analysene som vi kanskje burde ved å tenke litt nøyere på hva kan vi ha i stedet for hva har. Det blir litt lettere å se alternative linjer når man ikke ser hullkortene. Mm. Og så ble det jo poengtert her i sted, hva hvis Kong Havre har floppet striden, og det et kjempeargument det. Det helt reell mulighet, og i så måte så har han ligget på en veldig fin linje. Imponerende da å sjekke bak. Jeg synes kanskje at det utfordrende å ikke fronte noe når man har truffet, når man har blokker på kongen, og ja, nei, jeg vet ikke. Det kanskje vanskelig å få betalt der, og at du håper å få bløffen bak, men jeg ser ikke at Havre sitter med bløffen der. Jo, kanskje det greit å sjekke. Der vi i gang igjen. Det oppspill fra tapte Vegas. Ja, sånn. Der. Nå har vi på en måte puttet inn de nikkene som har rykt ut. Eller ikke de nikkene, men de navnene som har rykt ut. Så kan dere se det her på stream, folkens. Kanskje du kan hjelpe meg med at jeg kan se finalebordet også på... Ja, der. Sorry. Det var jo... Litt viktig, kan man si. Djupstring, som inne og jobber litt her. 9-3-4 flop. Kommer en hjerterotte på tørn. Ser at... Veldig bør si ta en polske hver gang Bede sier herregud. Ja, det er min go-to når det skjer ting. 4,7 millioner i midten her, da. Er det mulighet i fremtiden å få til med hullkort på delay, sier Godstein. Jeg tror ikke det mulighet med tanke på iPoker-nettverket, og det er jo kjempestrengt de greiene der da. Ja, nei, det tror jeg ikke går. Altså, jeg tror alle tilbydere har friskt i minne denne, hva heter den siten igjen, Paradise, eller hva det var? Nei, den der... hvor det var noen sånne der developer-kontor som klarte å sitte og se hullkortene, og en fyr som ble tatt til slutt fordi han var så dum at han synte med 7 høy 14 ganger i løpet av en turnering som han vant eller noe sånt, fordi at han visste han hadde så hullkortene til alle andre. Å, herregud. Han hadde, altså når han først var kriminell, så hadde han verktøy som gjorde at han kunne gå godt resten av livet, og så valgte han å kaste det bort med å syne med 6 høy og 7 høy og sånt. Potten her begynner å utvikle seg. Vi har en åpning, et trebet, et syn, og den som åpnet fra knappen velger nå også å syne. 7,5, nesten 7,6 millioner i potten før floppen her. Det blir spennende å se utviklingen i denne potten, for å si det sånn. Ja, Stars gjør det. Jeg tror ikke det noen andre som gjør det. Det er veldig strengt det der det spiller jo som veldig mye penger, og som du sa så har det vært situasjoner hvor folk faktisk har fått muligheten til å se kortene. Jeg ble mint på hvor det var noe ultimate bet pottripper etter spilleren. Ja. Vi spiller fortsatt 300.000, 600.000 her. Interessant her med en flat fra Lost Vegas i posisjon. Kommer det også et syn fra Big som fyller på her. S9-3-flop. Spennende dynamikk på den potten her. Absolutt. 3 minutter nå til blindeøkning også, vil jeg merke seg. Får et C-bet på 950.000. Nei, det var kanskje ikke et C-bet. Nei, han flatta pre. Lost Vegas her velger å by 950.000 inn i 4,1 millioner og tar ned den.
Nå kan jeg si det. Det så fin sizing på den floppen der, med den der 20% inn i varianten. Det så ekkelt å skulle stå imot at den potten spilt. Ja, for det på en måte... Oi, oi, vi har et jam her. For det på en måte, hvis du ikke har noe, så kan du ikke syne. Nei. Og da du byr så lite for å vinne så mye. Nå sier jeg ikke at Las Vegas ikke hadde noe der, men... Det det som gjør det ekkelt. Altså, vi vet at Fene slår over 100-100 hvis han sikker på at motstander ikke har noe. Det det som det som gjør den sizingen så veldig effektiv. At det fullt mulig at Las Vegas sitter med esse og likevel sizer der. Når begynte alle å kalle en simpel all-in for jam? Jam jo akkurat det å bare åpne, altså preflopp inn resten av kjetongene, all in, det så mye. Det alle situasjoner der du putter på resten av kjetongene. Det ikke en jam hvis du slår fjerde slaget på tørn. Jeg vet ikke, jeg tror jeg bruker det i hytt og gevær som jam uansett, men det nok okay, bare meg. Vi har en situasjon her hvor de to største stekkene har kommet seg til flopp. Bære med bud og få syn av Lost Vega. Vi ser et hjerteres på tørn. For øvrig fått en melding her av søsteren til Andreas Bertoli, som sier at hun holder på å få hjerteinfarkt. Da passer det godt at Bertoli fastlege. Ja, det moro at det er en sweat for de som er i kjent krets også. Ikke bare de som spiller. Jeg snakker mye penger, det mye prestisje i å vinne main event også, og så utrolig, utrolig morsomt det må være å følge med på noen du kjenner godt her. Der klarer han å finne den i bånd. Berm er en non-believer der, treffer tieren i bånd, og ikke bare treffer han tieren, han finner syne mot Las Vegas. Det var det han jo han men alltså det jo han jo en old schooler, han spiller jo ett tänkande spill Fenes. Att den där tror jag satt lite inne i Las Vegas alltså det kålet där. Tror kanske han inser vem man på något sätt har med att göra allt det här på sig. Bär fick sagt ifrån lite där. Interessant. Apropos det vi snakket om, folk som sitter hjemme og ser på, jeg jo rimelig sikker på at vi nå i en situasjon hvor vi har fire spillere, hvor blant våre seere så befinner det seg veldig mange familiemedlemmer, og jeg vil bare poengtere en ting her. Altså, jeg synes at de fire som sitter igjen her, i hvert fall den tiden jeg har sett, så er det virkelig stabilt godt imponerende spill av alle de som sitter igjen. Det har ikke vært snubling inn til topp 4. Det er helt enig. De fire som sitter her fortjener å sitte her. Og det har jo vært, vi snakket litt om det i sted, at det har vært noen utdragninger og sånn, men det har, vi understreker det at de utdragningene har skjedd i situasjoner hvor det skal på. Det er forskjell på å spille dårlig og være heldig, og å spille helt standard. Her kommer pushet. Oppspill fra Fenes. Han er nødt til å legge når havren viser frem sine bjeller. De har en del oppspill der som de kaster til short stack jam. Det er ikke sånn at du bare hodeløst skal syne fordi du føler at du er priset inn eller sånne ting. Det er så massivt og massivt dumt for Fenes blant annet der å doble opp Kong Havre med en medium hånd. Det er han klar over også, for da plutselig spiller Havre på 24 000, og Fenes er nede på under 30 000. Det er et stort hugg feil vei. Så av og til så må du bare race og innse at her må jeg legge hånda, for det er for mye verdi i å rett og slett legge hånda. Vi har kommet oss til en flopp her, SS5, to hjerter på bordet, 4 millioner i midten, og Bær velger å bli i underkant av 1 million. Oddvar Kjetten i chatten og sier at
i alle fall ett flott navn på finalbordet. Refererer jeg til Jørgen Kjetne, som er ute, men står der som syvende plass. Ikke tusen millioner, men ja. Riktig. Helt enig med Kios Purse at det mye bra poker for øyeblikket. Jeg koser meg virkelig med pokeren som spiller. Jeg synes det er virkelig godt levert. Jeg liker også når vi får de tenkende pottene som vi har hatt i sted, blant annet den blindekrigen mellom Djupstring og Kong Havre, og også ikke minst den potten hvor Fene syner med tieren i sted. Det er gøy når man får de situasjonene at ikke det bare blir setups, men det blir kortspill. Og ikke minst det at vi har fire stekker igjen som har mulighet til å manøvrere seg. Det ikke bare blir preflop, jam og syn som er linja her, men vi har dyp nok stekker til at de har muligheten til å komme inn i disse situasjonene og faktisk ta avgjørelser som er viktige for stekkene deres. Apropos, her har vi 10,8 millioner i potten, og vi har sett en 8 på turn og en 5 på river. Berm velger å checke den over til Lost Vegas. Som byr halv pott og får nærmest snapkast fra Berm. Berm var null interessert i den potten der da, på river. Nok en gang, vi får morsom pott uten noe sånn. Jeg sier at used to be mener at løsningen for å vise hullkort er hvis de sender halvtimes delay i alt provider. For det første er det ikke sikkert at provider har den muligheten. Det er ikke sikkert at iPoker har det samme som Stars kan tilby, sånn sett. Men altså, jeg vil ikke det. Jeg synes dette er mye morsommere å se på. Live, ta litt tak i den der spenningen som er her og den situasjonen som faktisk oppstår, og også kunne sitte og tenke litt over hva som skjer uten at vi har fasiten i hånden. Jeg elsker det. Ja, og så kan vi som kommentatorer mye enklere svare på spørsmål og så kommentarer. Ser vi ikke så dumme ut når vi tar feil hele tiden? Jipp. Sier her forventer vi å se det og det, og så gjør spiller akkurat motsatt. Den er greia å slippe. De har kommet seg til river her. Det kommer et S på river med 6,2 millioner på bordet. Ja, den hadde vært en interessant vri, Drea. Jeg vil også ha live, men mulighet i ettertid til å kunne se hullkort på YouTube. Det hadde vært en interessant mix hvor vi alle sitter her. Ingen vet egentlig hva de har hatt i de forskjellige spotsene hvis de ikke har kommet til showdown. Og så kan vi se, gjøre oss tanker rundt det, og så kan vi se reprisen hvor vi faktisk får se hullkortene. Det hadde vært kjempemorsomt å se hvem som faktisk var skikkelig ute på bløffeturer, og hvem som oi, sant. Blindekrig, oppspill fra Jøpstring, syn her fra Havren, så kommer det et lite bud litt under tredelt pott og kast fra Kong Havre. Vi spiller 350-700.000 nå. Skal vi se hvor lenge det er igjen. Det er 14 minutter av denne blindestrukturen. Ser Havre spiller på 10 millioner som den shorteste stacken. Det er tre ganger mindre enn tredjeplassen. Men du kan si det sånn at hvis han dobler seg mot enten Bermen eller Djupstring, så er de like store. Det er akkurat det som er situasjonen her, og det er det som gjør det så utrolig spennende, fordi får vi en dobling fra Berm nå, så har vi fire stacker som er veldig spillbare. Mister vi Berm også, så har vi tre stacker som er veldig spillbare, så for ja, oss havrene, som ser på, ja, mister vi Havre, ja. For oss som ser på, så er det jo sånn pokemessig, det her drømmesituasjon. Lost Vegas da, jeg vil påpeke det at Lost Vegas har spilt utrolig stødig poker i dag. Har bare bygd fra start fram til nå, rolig, stødig oppover. Har selvfølgelig møtt noen hindre underveis, men har klart å bygge denne stacken opp til det som nå er chipleaden, og har vært chipleader nesten hele veien i dag. Dette er en interessant pott her. For det første er den stor, for det andre så har vi hatt litt slagsekvenser på floppen, og når det da kommer en ikke ubetydelig tørn, det er interessant å se fortsettelsen her. Mm. Ikke
en gang så syner Erik Salvesen. Det her kan bli, det allerede spennende. Det kan bli veldig interessant å se hvordan det går på River da. 6,5 millioner. 14,4 pott. Wow. Wow. Ikke så si så stille det ble, men jeg tror nesten det ble stille hos alle 691 som så på nå også. Ja, det er, dette her er jo en nøkkelpott i denne turneringen. Nøkkelpott for å sette fundamentet for denne firehand og inn-situasjonen. 100 sekunder igjen på timebank-klokka til Erik Salvesen. Virkelig, virkelig i tanken her nå, da. Se helst, da. Forståelig. Se helst. Der syner han. Det er Esse som står. Wow! Kicker spiller ikke. Det tydelig at Erik Salvesen tok et lodd her, synte sannsynligvis med en konge. Og det betyr at Erik Salvesen nede på 17 millioner. Kong Havre spiller på 11, mens Las Vegas har bygget seg opp en massiv ledelse for øyeblikket. Imponert over det value-buddet Las Vegas legger i bånd der. Ja, der sier du noe, altså. Vet akkurat hvor han skal legge budstørrelsen også for å få betalt. Ja, fordi at der ville jeg tenkt, her ville jeg naturlig gått i check-syn-modus, fordi jeg hadde ikke drømt om at jeg fikk syn av dårligere hånd, og at jeg heller må satse på en bløff i bånd, ville jeg tenkt fra et bøsta fløsjedrag. Ja, og det er så, jeg synes det er så utrolig imponerende, det budet han legger i bånd der, klarer å få syn. Ikke bare foran syn, men den mentale knekken som, jeg vil tro, oi, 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 og så får vi den her rett etterpå. Djupstring her som byr dame høy, og Las Vegas skjønner at pari 7 er godt nok. Der gikk han i hvert fall inn i den check-syn ja. Som vi ventet men, på. Men han, akkurat nå, han gjør alt rett, absolutt alt rett, og spiller så utrolig stødig poker, får betalt i de spottene han byr, checker i de spottene han vet han har verdi i å bare syne, og at motstander kan bløffe, og hvilken edge han har på det bordet her nå. Der kommer det interessant, vi har ikke sett dette i så stor grad tidligere, en limp inn fra Havren, men det vil ikke Fenes være på. Slutt å tulle, sier han, og spiller opp og får kastet. Men jeg vil bare poengtere en ting her, for jeg vet at det er veldig mange som ser på dette som en selvfølge, og som ikke har lyst til å gå igjennom det elementære hver eneste gang, men det er veldig mange som ikke ser så mye poker som er inne nå, fordi dette er finaledagen. Og derfor bare poengtere akkurat det vi snakker om med Esse som byr i bånd. En ting som jeg anbefaler alle nye pokerspillere, og som alle vi anbefaler alle nye pokerspillere, er å tenke over på siste kortet, når det er kommet en river, hva får du syn av, hva får du kasta. Du må definere. Hvis du tenker at her har jeg for eksempel et S uten kicker, sånn kicker var irrelevant på det bordet der. Hvis jeg tenker at kongen kaster, jeg får syn av et S, jeg får syn av en knekt, jeg får syn av andre varianter, men jeg får kaste alt som er dårligere. Oi, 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 all in og call her. Må få et S i djupstring på River her. Får ikke det, men mister djupstring, og Las Vegas bare fortsetter å bygge den stacken der, da. For en grusom periode her fra Erik Salvesen, som går på smell etter smell etter smell mot Las Vegas. Fryktelig uflaks, som plukker opp den S-dame når Las Vegas har damene, spesielt med tanke på hvor aggressivt Las Vegas har spilt. Ingenting han kan gjøre. Det er ute på fjerdeplass. Det er den spiller seg selv, den der. Og tenk hvor lei djupstring har vært av at Las Vegas gang på gang har gravd i stacken, og så plukker du opp S-dame til åpning og jammer, så møter du Queens. Det føles urettferdig, men dessverre så er det sånn poker her til tider. Jeg skal bare fullføre resonemanget mitt kjapt, hvis det er mulig. Ja, absolutt. Det vi da kommer frem til er at det, akkurat med S, så ville da kanskje Vedde og jeg, sånn som vi snakket om, følt at vi får kast av dårligere hender, tyn av bedre hender, ergo vil vi ikke by. Men hvis vi da hadde sjekket, så kunne vi fått mange som valgte å bløffe bak oss, hvor vi kunne synt deres bløff i stedet. Fordi det er lettere å by enn å syne med en dårlig hånd.
Og i så måte så er derfor vi så imponert når Las Vegas klarer å finne det budet, og likevel få syn, og likevel få inn det value-budet. Men Djupstring kommer frem til der at han en non-believer på det budet. Jeg tror Djupstring kommer frem til at han tror ikke at Las Vegas kommer til å tyne ut et value-bud med et SD. Rett og slett. Og derfor finner det som klassifiseres som et hero call da, på det bordet. Djupstring tok med seg 15.095 euro for fjerdeplassen, og det nå sikret 20.306 euro. Det tenk deg Havren da, som har vært shortest fra de entret finalebordet, og nå sikret 20.000 euro. Og det jo som CoolGuy78 skriver i chatten her, at Spertoli vel den som mest fornøyd med den utviklingen. Det ICM et begrep som mange mener mye om, og mange ikke forstår så mye om, og som alle tror de forstår veldig mye om, men at Kong Havre har levert et bra finalebord også fra et ICM-perspektiv, det vi skjønt enige om. Og bare det, og så, oi, se for det, oi. Det å sitte rolig i båten der og se at en ryker, og du tjener 50 000 norske kroner på det, det jo en drøm. Espen, kom, Kino, ferdig. Firer på floppen, det over, og Havren må ta til takke her med en tredjeplass. Las Vegas vinner en kjempepott, og det betyr vi heads up, og det en Vegas som leder stort her over bermen. Og ikke bare foran sett, men han får fullt hus i bånd. Det her Las Vegas sin dag, altså. Uten på en måte å jinxa på noen som helst måte, så bare han har spilt utrolig stødig poker. Han har fått de riktige spottene, han har glidd, men det den stødige pokeren som har fått han hit, dit han i nå. 100%. Men jeg tror fortsatt at Bertoli her ikke kan være noe som helst misfornøyd med en tredjeplass etter å ha kommet inn på finalebordet med den stacken han gjorde. Slik som dette finalebordet har utviklet seg, så vi helt enige. Han har fått maksimalt ut av forsetonger. Han kunne selvfølgelig fått doblingen sin, men husk at hadde han vunnet den potten, så hadde det fortsatt vært langt frem til disse gutta. Det det som kalles på pokerspråken coin flip. De får det på, og det cirka 50-50% sjanse for hvem som vinner der med par mot to overkort. Selvfølgelig det ikke det etter fireren treffer, men før flop. Interessant poeng, bare så for de av dere som sitter og følger, som Lalapo sier her, at i løpet av to hender så kan Fenes ha vunnet den turneringen, og det er absolutt et interessant poeng. Dobling her, så sitter de med likt antall chips cirka, og da det en dobling til da, som vil avgjøre. Jo, de har vist seg, begge disse gutta, at de floppklare, spesielt nå når de har fått spillerom. Og dette kan utvikle seg til å bli en veldig morsom heads-up, da. Ja, og det... Hvis Berm klarer å hakke litt i stacken til Las Vegas også, ikke det at han ikke har en veldig spillerbar stack nå, men det her kan bli en heads-up som kan vare en stund. Vi spiller nå 350.000, 700.000. Og vi har en spiller som spiller på 100 millioner, og en som spiller på 32 millioner, før den potten her, vil jeg merke. Noe som gjør at de sitter veldig, veldig dypt, og muligheten til å manøvrere seg. Oi, der var det straight i bånd på Las Vegas. Når det sagt, så kan det være over på neste hånd, så det ikke noe vits å gå og lage seg et smørbrød her, folkens. Ikke før det pause om en halvtime i hvert fall. Velger å ta initiativet her, Las Vegas. Før han får slag tilbake fra Fenes. Dette som det skal være. Trine Lise, andreplassen 31.050 euro.
Førsteplassen er 42.761. De er sikret godt over 300.000 begge to. 8,5 millioner i potten. Det vokser seg kjapt stort der. Kommer inn med en cirka 2/5 pottstørrelse. Det er en veldig, veldig, veldig viktig pott det her. Det er nøkkelpott dette. For hvordan det her utvikler seg videre i headsetpatchen. 15 mil i midten. Jeg kan nesten kjenne tensionen, altså det blir så stille her, fordi jeg føler at jeg vil ikke forstyrre dem når de tenker, rett og slett. Det er teit å si, men 5,6 millioner er budet her på tørn. Det er sjelden jeg føler, jeg skal la være å uttale hva jeg føler egentlig akkurat nå, men det er interessant pott, kan jeg nøye meg å si. Ja. Liten page-up, liten i Godstein. Ja, det her er nok titteren som henger høyest. Oi, og vi får kasta Lost Vegas, tar ned den potten der. Jeg skulle si det er sjelden jeg føler at det er... Altså, du kjenner sikkert følelsen. Man føler at man ser alt så mye tydeligere når man sitter i tredje person enn når man sitter på bordet selv. Altså tredje person, så blir det alt så mye lettere å lese. Akkurat der var jeg fullstendig ute på å lese noe som helst fra Las Vegas. Der føler jeg at der hadde han så mange linjer han kunne valgt på forskjellige typer hender at det er helt vilt. Jeg skulle gjerne likt se de hendene Las Vegas spiller her, men er det bare sånn... Uansett hele den viben han har sendt ut på dette finalebordet hele kvelden i kveld, det har vært kruttsolid spill i hele dag. Jeg har ikke sett noe som er å stusse på fra Lost Vegas. Og vel å merke fra Berme også veldig, veldig stødig spill. Har plukket opp mye chips rett før finalebordet ble til, og har manøvrert seg utrolig fint. Vi har to veldig, veldig verdige kandidater her, og ser ut som det går en vei, men det kan fort gå begge veier, og under begge to NM-titler her, altså. Chatten mener at tøfflene til Fenes har begynt å bli litt slitt. Det er derfor han er her. det er derfor han er på plass igjen. Han trengte nye tøfler. Sier bare nok en gang, jeg dere. TV2 Sumo, 2015, NM, Dublin. Det er et magisk TV-øyeblikk. Nytt TV-øyeblikk, det skaper vi i dag på Twitchen til NM Poker. Fått med oss... Og skal vedde, som for de av dere som akkurat har kommet til, anbefaler dere virkelig å følge ham på hans Twitch-kanal. Der storkoser jeg meg de gangene jeg er inne. Men akkurat nå så er det stor pott igjen. 6-3 i midten i denne headset-duellen. Fjerde ruter på river. Fjerde ruter og andre toer treffer river her. Se for en insane stor pott Lost Vegas har. Eller ikke pott, men stack er ordet vi leter etter. 4,2 millioner inn i 6,3 og tar ned denne potten også da. Akkurat nå så er det bare en mann som styrer showet, og det er Lost Vegas. Det kan fort hende at Berm gang på gang må legge, fordi bordet blir helt forferdelig for han sånn, og det er jo litt sånn når det er heads up at du kan være veldig uheldig, men han har fortsatt en stack som han kan klare å spinne opp. Dette er langt ifra over, folkens. Langt ifra over. Blinde nå også gått opp til 400.000, 800.000, så vi ser at Berm her spiller på i overkant av 20 big blinds. Og Lost Vegas
Mye, mye mer. Takk, takk, North Forest. Nå er vi liksom inn på et sånt stadie hvor hver eneste pott er viktig for Berm. Går det til flopp, så blir det fort et par millioner her og der. Det er så utrolig nødvendig at Berm tar ned noen av de her for å opprettholde den stacken sin. Det er helt essensielt. Altså, han blir spist. Altså, det, ja, jeg er ikke vant til å se noen klare å spise Fenes, altså. Og her har vi en, akkurat i det jeg sier det, en viktig pott. Jeg blir så engasjert at jeg klarer jo nesten ikke å snakke. Det er jo helt sykt. 10,9 millioner i spill. Riveravgjørelse nå for Fenix blir tjekket til ham etter at det kommer et S på River her. S-konge 753 ligger i bordet. Her kommer det et bud på snaue 5 millioner. Har ikke kommet et snapkast fra Lost Vegas eller snapcall. Så det er tydelig at han har en avgjørelse her. Inne på denne velkjente timebanken nå da. Og så kommer synet. Og så er det konge. Det er et value bet med konge. Veldig, veldig, veldig god value i bånd. Men han får jo et ganske ærlig svar når han blir tjekket S der, Bermen. Så vist tidligere i dette spillet Lost Vegas at han er villig til å syne med en del marginale treff. Jeg blir ikke engasjert. Jeg har sett i håndflata, ja. Det... men det var en helt essensiell pott for Fenes. Det var også ganske essensielt det value bet han la inn. Akkurat det. Det er så viktig at han tør å legge det value-bettet der, og så bra for hans stack at han får det synet, for nå plutselig er han tilbake på en veldig, veldig spillbar stack, og ingenting er avgjort i det hele tatt her. Hvis han velger å by for value der, og det viser seg å være feil, eller at han ikke tør å by, så vinner han mindre. Hvis han eventuelt ikke vinner potten, så spiller han på 10 millioner, nå spiller han på underkant av 30 millioner i stedet for. Og er helt med i titelkampen her. Og jeg må få lov til å nevne at jeg synes det er utrolig kult at vi har 766 personer som ønsker å følge med på dette finalebordet. Da. Det er veldig gøy at det er så mange engasjerte når det kommer til norsk poker. Ja, så er det artig med tanke på at det er sikkert mange som har fulgt venner og familie som har røket ut, men som fortsatt har blitt værende, så det har fortsatt å øke hele veien her, til tross for at vi har fått slått ut spillere. Mm. Det er Ken Robin Hovde og Tor Arne Fenes som skal slåss om denne NM-titlen, og det er ikke tvil om at det er Hovde som skjuler seg bak Nikke Lost Vegas som har initiativet for øyeblikket, men det er nok en 5-millioners pott. Bare sånn for å putte det litt i perspektiv. Altså, vi skal se den potten her før jeg sier det, men vi får et bud i bånd her fra Lost Vegas på 3 millioner. Litt over halv pott det her. Får syne, har en sekser, gikk for value med to par der, S6 på hånda. Bordet var parret med en knekt. Veldig. Altså, det er, jeg følte at jeg kunne ikke truffet et bedre tidspunkt å snakke om value-bud enn det vi gjorde, for nå kommer de på løpende bånd her, akkurat de fine linjene på når du skal legge en value eller ikke, selv om akkurat i dette tilfellet var sekseren et selvfølgelig value-bud. Men samtidig så ser vi også at motparten er klar over hvilke hender de skal syne med, fordi de er klar over at den andre kan ta disse linjene med hender som ikke nødvendigvis er value-bud. Det er ikke sånn at fordi
Berm her velger å syne og ikke kan slå S6, at det er et dårlig syn. Ikke i det hele tatt. Han hadde åpenbart noe som var klar for showdown, som det hetes. Og når de spiller, heter, og når de spiller da heads up, så er det veldig sjeldent du kan kaste et par, for det er vanskelig å treffe par heads up. Det er jo helt spesifikt til hver situasjon, selvfølgelig. Men ja, vi ser veldig, veldig god poker fra begge parter her nå. Oi, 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 vi har et bud på flop og et raise fra Berm her. 11,2 millioner på bordet, 8,2 bak. Hvordan reagerer Lost Vegas på dette da? Fene sier så godt som all in med dette budet. Det... Og avgjørelse nå for Hovde. Og får et syn. Kommer det et syn? Så er det 30 i midten. Fenes er 8 bak. Han sjekker. Til Hovde som dytter på resten. Og i alle dager, hva skjer her? Her kommer synet bak. Og er det treff på S-et. Det er S-et. Det er Norgesmester. Lost Vegas. Ken Robin Hovde. Det. Og han går for jammet med S-et der, og det er korrekt. Det er helt korrekt i den situasjonen der. Han forventer call fra dårligere, og det er akkurat det han får. Tor Arne Fenes ute på andreplass, runner-up der, får med seg 31.050 euro, mens vi har Lost Vegas, Ken Robin Hovde, som vinner Main Event NM Online 2021. Og ta med seg 42.761 euro. Men hva hadde, så vi hva Fenes hadde? Nei! Jeg bare synes det er helt sykt at han tør å putte han all in der med et S. Dame 10, sier vi at Fenes satt med her. To par på turn, og får den otteren i bånd som dreper hånda. Wow. Jeg har ikke ord. Bordet parrer seg. Det er jo så enkelt som at man kan ikke ha tre par i Texas Hold'em, for man kan bare bruke fem kort, så når det parrer seg i bordet, så blir Aces over Eights, Dead Man's Hand, en bedre hånd det enn topar med dame 10, fordi da sitter man i essensen med damepar, 10-par og 8-par. Og da er det rett og slett Lost Vegas, som kan krone seg som Norgesmester. Han får hvite tøfler, han får 42.761 euro, ikke minst de glimrende 12 eurosentene i tillegg. Og de kan dere se her. Vi har lobbyen litt sånn grovt oppe her. Skal vi se, vi kan justere den litt bedre, sånn at dere får se her da. Men kan jeg få lov å poengtere en ting på slutten her? Jeg synes at vi må si at godeste Hovde har gitt en leksjon i dag om hvordan man maksimerer verdien på hendene sine. Han har hele tiden klart å tyne ut maksverdi på de hendene han har fått. Og husk at et kortsnitt, det vil alltid jevne seg ut. Men evnen til å tjene mer på gode hender, tape mindre på dårlige hender, det er det som skiller Clinton fra veten. Og virkelig, han har funnet linja som har fungert veldig, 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 veldig godt. Og også all ære til Fene, som viser nok en gang at han er en helt fantastisk, fantastisk bokspiller. Ja, det her var bare, det her har vært en utrolig morsom dag å kommentere og følge poker. Og for en avslutning vi får der da, på siste hånd. Jeg er fortsatt i sjokk. Det er så kruttsterkt, altså. Det er fra alle involvert på finalbord, men jeg må si at Lost Vegas imponerte meg fra start til slutt. Det var virkelig bare utrolig bra poker fra han. Jeg klarer ikke å beskrive det som noe bedre enn utrolig bra poker. Jeg har storkost meg, og jeg synes det har vært bra nivå, jeg synes det har vært morsomt spill, og jeg er veldig glad når vi får et finalebord som preges av pokerspill, og ikke bare situasjoner, fordi det er veldig fort gjort at man havner i et
situasjonsbetinget finalebord. Vi var kanskje litt på den i forkant her av finalebordet akkurat da jeg kom inn, hvor det var veldig mange situasjoner som satte standarden, men dette finalebordet, det har blitt spilt veldig, veldig bra, veldig gøy å få lov å være med på det, og så vil jeg si at det har vært utrolig gøy å få lov å sitte sammen med deg I dag, Vedde. Du er glede å få lov å ha sammen med seg I, når vi skal krone Norgesmester. Jo, takk det samme. Jeg har sett mye, mye på deg kommentere, og alltid synes at du har vært en utrolig dyktig pokerkommentator, Sverre. Så det veldig, veldig hyggelig å til slutt få kommentere poker med deg, det må jeg bare si. Ligger så. Da må vi bare, altså, jeg synes at vi kan si her på slutten, altså bare for å si fra, jeg sa hva vinneren fikk, andreplassen Fenes får 31.050 euro og 16 eurocent. Og så synes jeg at vi skal ta med oss litt godfølelse, kjenne litt på det, så sant ikke du har noe du har lyst til å bidra med her på slutten, Oskar? Nei, jeg kan si det at vi kommer til å raide over til en... annen norsk pokerstreamer som heter Jon Skyte, de som ønsker å se litt ekstra poker. Ikke vær redd hvis dere finner rosa hår ved neste destinasjon. Han en hårdeit fyr, jeg lover, og han kommer til å ta godt vare på dere. Fordi jeg synes dere skal ta vare på den pokerfølelsen dere har I kveld, og virkelig nyte kvelden. Altså, Oskar Vedde, Sverre Krogh Sundbø, vi sier tusen takk for oss. Jeg tillater meg å ta TV2-varianten. Vi sees vi på norsk jord til et NM veldig snart, og neste år vi selvfølgelig tilbake I Dublin. Tusen hjertelig takk for oss. Takk for oss, folkens. Ok, jeg må bare skyte inn en. Frode, du må skrive /raid-jon-skytepoker for at det skal sendes over til skyte, fordi jeg har ikke tilgang til det. Men det, ja, takk for oss.